Statens faglige utvalg PFU behandle en klage fra Tom Giske, tidligere stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Da går vi til den første saken, som er sak 041-45-21. Trond Giske mot Adresseavisen, Posten, Stavanger Aftenblad, Bergens Tidende og Fedrelandsvennen. Og da kan jeg opplyse om at både klager og representanter for de innklagede mediene er til stede, men det er bare en observasjonsrett. Etter en grundig diskusjon så har pressens faglige utvalg kommet fram til at etter en samlet vurdering har Adresseavisen, Aftenposten, Stavanger Aftenblad, Bergens Tidende og Fedrelandsvennen ikke brutt god presseskikk. Denne fellelsen må vi ikke på noe som helst vis forstås som at medier ikke kan dekke hva som kommer av klager til og fra PFU. Det gjøres jo stadig vekk, men man må sørge for at den som utsettes for sterke beskyldninger av faktisk art, faktisk får mulighet til å komme til ordet samtidig. Så enkelt er det i grunnen. Så enkelt og så vanskelig. Utvalget er samstemt i at i denne saken, i dette tilfellet her, så har dokument brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i Vær varsom-plakaten. Når utvalget i dette tilfellet konstaterer at det er publisert kommentarer som inneholder ord og beskyldninger PFU også tidligere har slått ned på, kan utvalget ikke se at håndteringen er i tråd med Vær varsom-plakatens 4.17. Utvalget vil dessuten minne om at når mengden negative kommentarer blir stor som her, kan det også øke belastningen for den som blir angrepet. NRK har opptrådt kritikkferdig på punkt 4.14 og brutt god presseskikk på punkt 4.17 i Vær varsom-plakaten. Til etikkåret 2021, hvor vi skal oppsummere status for presseetikken og PFU, og hvor vi også skal diskutere noen av de mest omstridte sakene fra i fjor. Og så skal vi peke litt framover. Jeg heter Elin Floberhagen og er generalsekretær i Norsk Presseforbund. Arbeidet med presseetikk er viktigere enn noen gang. I redaksjonenes daglige diskusjoner, i journalistens arbeid med egne saker, gjennom etikkurs og seminarer, og ikke minst hos oss i Presseforbundet. PFU sitt formål er å fremme den etiske og faglige standarden i norske medier, gjennom å behandle klager opp mot Vær varsom-plakaten. Det er ingen liten oppgave, og jeg har lyst til å rette en stor takk til alle PFU-medlemmene for den jobben de gjør. Journalistene, redaktørene og representantene for allmennheten som sitter i PFU legger inn utrolig mye tid i dette vervet. De leser og vurderer et stort antall saker, ofte av veldig stort omfang og med høy kompleksitet. Og de gjør det for å verne personer mot uetisk medieomtale og for å gjøre journalistikken bedre. Presseforbundet må sikre at PFU til enhver tid er en solid klageordning av høy kvalitet, som nettopp evner å gjøre etiske vurderinger av klagene som kommer inn. Da er det viktig at PFU-ordningen og Vær varsom-plakaten respekteres, både av klagerne og av mediene selv. Jeg vil bruke litt tid på å peke på noen av de utfordringene vi ser, og på noen mål som vi har satt oss for å gjøre klageordningen enda mer solid. For det første mener vi det er viktig at det ikke går for lang tid fra en person klager til PFU til konklusjonen. Vi ønsker at klagerne skal få raskere svar. I dag tar det for lang tid. Vi har satt oss noen konkrete mål for å få den tiden kraftig ned. Parallelt med det så kommer vi også til å vurdere hvordan vi kan redusere omfanget den enkelte klagesak kan ha, uten at det skal gå på bekostning av kvaliteten i behandlingen. For det andre så kommer vi til å vurdere PFU-uttalelsene, både når det gjelder den formen og oppbyggingen de har, og også hvilke krav som skal settes til publisering av de fellende uttalelsene. Gitt at publisering av uttalelsene er eneste konsekvens av å ha brutt god presseskikk, er det viktig at uttalelsen er godt synlig, og at den publiseres på en måte som gjør at de som så eller leste den felte saken, også får med seg fellelsen. Det tredje området jeg vil nevne er at vi ønsker å utvikle PFU-basen til å bli et presseetisk oppslagsverk, som skal være nyttig for både redaksjoner, klagere og alle andre som er opptatt av presseetikk.
PFU-basen inneholder i dag alle sakene PFU har behandlet, men brukergrensesnittet er rett og slett alt for dårlig til at basen gir veiledning og gode råd. Og det vil vi gjøre noe med. Det neste punktet på jobblista vår er å jobbe for at det oppnås flere minnelige ordninger mellom klagere og innklagede medier. I dag er det alt for få redaksjoner som oppnår løsninger med klagerne, selv om ordningen klart oppfordrer til det. I 2021 ble bare 27 saker løst på den måten. Det tallet burde vært langt høyere. Det er ikke noe mål for oss at flest mulig saker bør behandles i PFU. Gode løsninger mellom partene vil i mange tilfeller være mye bedre. Det aller siste området jeg skal nevne er behov for bedre veiledning og kommunikasjon om PFU-ordningen og om forventninger til partene. Det ønsket kommer både fra klagerne, men også fra en lang rekke redaktører. Vi skal jobbe med kommunikasjon og veiledning framover. Og i tillegg så har jeg lyst til å nevne at vi også gjerne tilbyr presseetiske kortkurs i samarbeid med for eksempel IJ, konsernene og presseorganisasjonene. Det var kortversjonen av det vi ser for oss av utvikling framover. Vi tar gjerne imot innspill fra alle som har lyst til å bidra til å gjøre PFU-ordningen og presseetikken bedre. Ta gjerne kontakt med oss. For å ta oss videre i programmet, her er programleder for dagen, Ingrid Stenvold. Vær så god. Ja, takk til Elin Floberg Hagen, og velkommen også til alle som følger dette på Omikron Stream. Det er også veldig 2021. Vi skal holde på her fra Pressens Hus frem til cirka klokka 11, og vi har altså veldig mye interessant på programmet for alle som er opptatt av det vi holder på med i pressen. Hør bare på det her. Dokument.no hadde flest fellelser i PFU i 2021. De ble felt i 7 av 7 saker. Enten er det vi som gjør feil, eller så er det noe feil med PFU, sier redaktør Hans Rustad. Han kommer hit. Trond Giske mener PFU har krysset en grense etter at han i 2021 ikke vant fram med sin klage mot Adresseavisen og 4 andre Skipsstedaviser. Presseveteran Bernt Olufsen gir han støtte i det, men de to går ikke uimotsagt herfra i dag. Og så må vi snakke om det besværlige kommentarfeltet. Antall fellelser på punkt 4.17 i hver varsomplakaten har fordoblet seg siden 2020, og vi spør hvorfor er det så vanskelig å ha kontroll? Men aller først så skal vi få tallenes tale om hvordan det står til med presseetikken i landet vårt. Så da ønsker jeg velkommen til leder i pressens faglige utvalg, Anne Weider Aasen. Og Anne, bare helt overordnet, hvordan var presse- og etikkåret 2021 for dere? Nå synes jeg vi hadde dratt virkelig hovedpunktene her i introduksjonen din til denne oppsummeringen, og vi skal gå nærmere inn på detaljene, men jeg vil si at det har vært et arbeidsomt og veldig interessant år, og det er et privilegium å få sitte i pressens faglige utvalg og også kunne lene seg på et så dyktig og hardt arbeidende sekretariat som forbereder alle sakene våre før de kommer på vårt bord. Det er kanskje ikke så lett å forstå alltid når man ikke har sittet i PFU selv, men det er et grundig forarbeid for alt det som PFU konkluderer med og drøfter seg frem til. Og nå skal vi ta en titt på hva PFU har kommet frem til i året som gikk. Vi ser på noen hovedtall først. Veksten som vi har sett i klagemengder de siste årene har fortsatt også i 2021. Det var 777 klager som kom inn til sekretariatet, og det er en liten økning mot 729 i 2020. PFU har behandlet 251 klager, det er på nivå med året før, og utvalget har gitt uttalelser i 135 saker til full behandling, en liten økning fra året før. Det er flere klagere som har fått medhold enn i 2020. Fellingsprosenten er på 51%. Mot 46 året før, i saker som har gjennomgått full behandling. Og tar man med sakene som har fått forenklet behandling, men like fullt behandlet av PFU, men det har vært åpenbart ikke brudd på god presseskikk, så er fellingsprosenten på 29% mot 22 i 2020.
PFU har behandlet klager mot 100 ulike redaksjoner. Det var 105 år før. Og 46 av disse redaksjonene er felt. Her ser vi nærmere PFUs konklusjoner. Av de klagene vi hadde til full behandling, så var det altså 59 som endte med brudd, og 14 på kritikk. Og disse to kategoriene, brudd og kritikk, er fellelser i PFU-statistikk. Så har vi noe som heter samlet vurdering. Etter en samlet vurdering, ikke brudd på god presseskikk. Det betyr at det har vært ting å sette fingeren på i disse sakene, men det er likevel ikke et presseetisk overtramp. Det telles som frifinnelse sammen med klart ikke-brudd. Og her ser dere at det var henholdsvis 40 og 31. Og så har vi det som kalles for enkelt behandling, hvor det er saker som åpenbart ikke er noe brudd på god presseskikk, og dem var det 107 av i året som gikk. I to av sakene som PFU behandlet til full behandling, så var det dissens. Det var en sak fra LNU mot NRK om folkeopplysningen, det programmet med manipulasjon av skolevalget på Lillestrøm videregående. Der konkluderte flertallet med brudd på to punkter, 1-5 og 3-10, mens ett utvalgsmedlem tok dissens og syntes at dette var akseptabelt. Og så hadde vi også en anonym klage mot Smålendens avis, det var en identifiseringssak, hvor flertallet konkluderte etter en samlet vurdering at det ikke var brudd på god presseskikk, mens ett medlem tok dissens og mente at det var for langt i å identifisere, og dermed en fellelse. Jeg mener at det er en styrke for PFU og for troverdigheten til utvalget at vi står såpass samlet gjennom et helt år. Hvis vi ser på utviklingen i PFUs konklusjoner de siste 6 årene, så ser det ut til at antall behandlede saker har stabilisert seg på pluss minus 250. Det var noe lavere i 2019, men da var det ett møte mindre det året. Og så var det noe høyere i 2016, men da var det veldig mange saker til forenklet behandling, altså ikke brudd. I 2021 så hadde vi et dobbeltmøte i november, rett og slett for å få unna saksmengden. Men det har ikke gjort at det har blitt vesentlig flere saker som ble behandlet. Det er jo heller sånn at kanskje de klagene som var i fjor var ganske omfattende. Så antall saker sier ikke nødvendigvis alt om arbeidet i pressens faglige utvalg, fordi det kan være stor forskjell på kompleksitet og omfang i klagene vi får inn. Ser vi på utviklingen i fellingsprosenten blant de sakene som er til full behandling, så ser vi også at det har variert litt, men hvis man skal peke på en trend de siste 10 årene, så er den jo svagt økende med 51% i år. Hva er det mediene så felles for? Jo, disse søylene taler vel sitt ganske klare språk. Det er altså punkt 3.2 og 4.14 i Vær varsom-plakaten som troner på topp i år igjen. Og denne gangen er det all time high for 3.2. Det har aldri vært så mange felleser på dette punktet. Og vi kan jo, ja, vi skal se litt nærmere på årsaken til det etterpå. Men det er et tankekors at denne grafen ser ut sånn som den gjør. Så har vi også et punkt der på tredjeplass, 4.17, som er moderering av kommentarfelt og nettdebatt. Det har gått opp og doblet seg fra året før. Vi har heller aldri da hatt så mange felleser på dette, 8 stykker i 2021. Så ser vi også at de neste punktene, 4.4, som handler om dekning for titel og overskrifter, ligger på samme nivå som tidligere. Og 4.7 følger etter. Der er det faktisk en ganske kraftig økning. Barnepunktet på 4.8 har ligget ganske stabilt de siste årene. Og så har vi hatt en del saker knyttet til 3.3, som handler om klargjøring av premisser. Vi kan komme litt tilbake til det litt senere. Og det er veldig sjelden at det følges på punkt 1, altså kapittel 1 i Vær varsom-plakaten, men det har det blitt gjort i år på den nevnte NRK-saken. På 1.5 om å beskytte enkeltmennesker og grupper mot overgrep.
La oss se da litt nærmere på årsaken til 3-2-følelsene. Og vi kan minne om hva som står i Vær-varsom-plakatens 3-2. Det handler om å være kritisk i valg av kilder og kontrollere at opplysninger som gis er korrekte. Det er god presseskikk å tilstrebe bredde og relevans i valg av kilder. Vær spesielt aktsom ved behandling av informasjon fra anonyme kilder, informasjon fra kilder som tilbyr eksklusivitet, og informasjon som er gitt fra kilder mot betaling. Vi har gått gjennom og sett på uttalelsene i 3-2-følelsene, og på flere saker så er det jo flere faktorer her som gjør at mediene blir felt. Men det er mangelfull opplysningskontroll som er den største medvirkende årsaken til at det blir 3-2-følelser. Deretter at det har vært for konstaterende og manglende forbehold når man framstiller kildegrunnlaget sitt. Det har vært uklart og manglende kildegrunnlag, og en ensidig framstilling da, at man ikke har sikret nok kildebredde. Og så har vi også sett en ukritisk kildebruk og bruk av anonyme kilder på en måte som vi har ment at det har vært presseetisk uakseptabelt. Veldig ofte så går 3-2 og 4-14 om samtidig møtegåelse sammen. Det har også vært tilfelle i året som gikk. Og et eksempel på at man hadde en dobbel fellelse, som vi har hatt i hele 21 av de sakene vi har behandlet, det var Dalane Tidende, som publiserte en artikkel om Rune Haaland, som er tidligere generalsekretær i Motvind Norge, hvor det kom påstander om at han urettmessig skal ha overført større pengebeløp fra organisasjonens konto, og han fikk ikke mulighet til å imøtegå dette. Han ble ikke kontaktet før dette ble publisert, og PFU mente at det skulle selvfølgelig vært forelagt den angrepne part, jf. 414, men da ville man jo også ha fått korrigerende kildeopplysninger. Det manglet en veldig vesentlig kilde her, så dette var også i strid med 3-2. 414, som også har vekslet da, med 3-2 som verstingpunktet i PFU-statistikken, har vi også sett nærmere på grunnen til, og dette henger jo sammen da, om at den som utsettes for sterke beskyldninger skal så vidt mulig ha adgang til samtidig møtegåelse. I de aller fleste tilfellene så er det faktisk sånn at den som er utsatt for sterke beskyldninger ikke er kontaktet. Og dette burde jo være helt unødvendig for norske medier. Det er ganske grunnleggende da, at den som blir utsatt for sterke beskyldninger bør kontaktes. Så har vi hatt en del fellelser hvor det har spilt inn at man ikke har referert i møtegåelsen på tilstrekkelig vis. Man har ikke klart å finne essensen da, i det som den angrepne part har uttrykt. Og så har vi eksempler på at beskyldninger ikke er forelagt tydelig nok på forhånd, slik at det ikke har vært en reell mulighet for den angrepne part å ta stilling til om man vil uttale seg eller ikke. Og i et par tilfeller har det også vært slik at det ikke har gitt rimelig tid til å kunne gi imøtegåelse. Jeg synes det er et paradoks, eller i hvert fall et tankekors, fordi 3-2 og 4-14 er jo liksom grunnelementene i journalistikken. Å søke kontroll av opplysninger og bedrive kildekritikk, og teste dette her da, og la den angrepne part få komme til ordet, det er jo akkurat det som er kjernen i journalistikk, og som skiller oss fra andre publikasjoner. Og det er det her som liksom kjennetegner redaktørstyrte medier. Så min oppfordring til redaktørstyrte medier er jo å ha et nyttårsforsett for 2022. Få nå denne statistikken ned. Det burde være ganske grunnleggende. I tillegg så har vi sett på grafen tidligere i dag at 417 har seilt opp på tredjeplass i fellelser, og en dobling da fra året før. Dette handler om kontroll av nettdebatt. Punktet lyder at hvis ikke redaksjonen velger å forhåndsredigere meningsutvekslinger, så må man altså da sørge for å fjerne innlegg som bryter med god presseskikk så snart som mulig etter at de er publisert. Det vi ser i 417-fellelsene er at redaksjonene er ikke årvåkne nok for hva som kreves av ekstra oppfølging. Man er kanskje ikke bevisst nok på type temaer, triggere,
ordlyd som gjør at det kommer fram ting som bryter med god presseskikk i kommentarfeltene fra leserne. Og så ser vi at mediene mangler rutiner for kontroll og snarlig oppfølging. Men vi ser jo også at det er utfordringer med å håndtere dette her, særlig når kommentarmengden blir stor. Det er likevel medienes ansvar, og jeg tenker at mediene må reflektere grundig og ha en bevisst holdning til hva man legger ut, og også hvordan man skal håndtere det i etterkant. Og dette gjelder jo da selvfølgelig på alle plattformer hvor mediene har en konto, også i sosiale medier. Vi hadde et eksempel på en 417-følelse. Det var avisen Dagen som la ut en sak på Facebook som handlet om et ganske sensitivt tema, om en kvinne som hadde tatt abort. Og denne saken ble liggende ute fra fredag kveld til mandag ettermiddag, helt umoderert. Der påpekte utvalget på at mediene må være særlig oppmerksomme på sensitive saker, hvor man kanskje skjønner at det her kommer til å bli høy temperatur. Og leserne selv kommer ikke til å moderere seg. Her ser vi utviklingen i fellingsstatistikken på de tre punktene som jeg har vært innom. 3-2, som den mørkeblå linja, og 4-14. Ser dere at følger hverandre ganske høyt de siste 8 årene. Og så har vi da utviklingen på 4-17 nederst. Det er jo små tall på 4-17, det skal sies, men jeg synes likevel det er en ganske interessant utvikling. Hvilke typer medier er det da som blir felt? Jo, når vi ser på de som har endt på rød side i statistikken i år som gikk, så er lokalaviser den største kategorien. Og det betyr ikke at lokalavisen er verstinger. Det betyr kanskje snarere heller at det er lokalaviser vi har mest av i Norge. For de aller fleste lokalavisene har bare blitt felt 1 eller 2 ganger hver dag. Og så følger det med riksaviser, fagpresse, kringkaster, regionavis, ja, nyhetsbyrå og magasin. I det hele tatt da, egentlig alle typer medier vi har i dette landet. Fordeler seg ganske jevnt. Men når det gjelder feltredaksjoner, så er det slik at Dokument har flest fellelser. 7 brudd i totalt 7 klager som har vært i behandling. Deretter så følger NRK med 5 brudd, men det har vært mange flere klager mot NRK enn de 5. Finansavisen har også 5 fellelser, men der er 2 brudd og 3 kritikk. Og så følger Saltenposten, som har 3 brudd av totalt 3 klager som har vært i behandling. TV2 har 3 fellelser med 2 brudd og 1 kritikk. Og i likhet med NRK og andre store medier, så har også TV2 hatt mange klager mot seg. Og så er det et ganske tett felt her, med 2 brudd hver. Det er Oppland Arbeiderblad, Trønderavisa, avisen Agder, Bodø Nu, Trav 365, Nettavisen, som alle har 2 brudd hver. Og så har Agderposten i Finnmark og Smålendenes avis 1 brudd og 1 kritikk hver. Og så er det en rekke medier som bare har 1 fellelse, enten kritikk eller brudd. Hvem klages det mest på? Som jeg var inne på, da, så er det de største mediene. Og her er det egentlig den grønne søylen som er det mest interessante, for det er antall klager som har kommet på hvert medium. Den blå søylen viser hvor mange klager som har blitt avvist. Og da ser dere da dette gapet. NRK er i særstilling med flest klager, men det var jo ikke så mange fellelser. Det husker vi fra forrige slide. Dagbladet har også fått veldig mange klager mot seg, nest flest av alle medier, men ble kun felt 1 gang. Og VG hadde ingen fellelser i 2021, men likevel på tredjeplass når det gjelder antall klager mot seg. Så ser man også videre sånn. TV2, E24, Aftenposten. Så de største mediene får den største klagemengden. Når det gjelder antall klager som kommer inn, så har det økt betydelig de siste 10 årene. Og dette sier noe om arbeidsmengden til Norsk Presseforbund
og sekretariatet. 777 klager kom inn. Av disse så var det 251 som ble behandlet. Det betyr at sekretariatet må bruke mye tid på å vurdere klager og avvise dem på riktig grunnlag. Så det er jo et stort gap da, mellom hva som er eller altså hvilke klager som er berettiget til å bli behandlet, og hvilke som kommer inn. Fordi folk kjenner til klageordningen og tenker at her er det noe jeg vil ta opp. Hva er grunnen til at klager blir avvist? Jo, ifølge vedtektene eller for PFU, så må man være en berørt part for at man skal være klageberettiget. Og det er veldig mange klager, og de aller fleste som blir avvist, finnes det ikke samtykke fra den berørte part, eller man er ikke berørt part. Så er det en del klager som er generelle synspunkter, for eksempel på at mediene skriver for lite eller for mye av et tema, eller er generelt dårlige. Slike generelle klager ligger også utenfor det som PFU skal vurdere. Og så er det noen som er foreldet, fordi at vi har en 6 måneders frist fra det publiserte til man kan starte en klage. Og en del klager som også da faller utenfor PFUs mandat for hva man skal kunne vurdere. Men dette viser jo at det er et stort gap mellom hvert fall en del klageres da, forventninger om hva PFU og Presseforbundet skal kunne behandle, og hva som faktisk er mulig å behandle. Hvem er klagerne? Denne statistikken av de behandlede klagene viser at de aller fleste er privatpersoner. Og det stemmer jo overens med vedtektene om at man må være en berørt part. Og så er det også en del bedrifter og næringsdrivende, og politiske aktører, organisasjoner, andre. Også medier har klagd. Jeg synes at den grafen viser at ordningen fungerer, og at det er flest enkeltpersoner som klager, fordi at ordningen er viktig for enkeltpersoner. Det er pressens oppgave å beskytte enkeltmennesker mot overgrep. Og det er veldig viktig for tilliten til ordningen at det er enkeltpersoner som klager. Men vi ønsker jo at man skal jobbe med å få til minnelig løsning. Det står også i PFUs vedtekter. Dette er oversikten over redaksjoner som har klart å inngå minnelig løsning i året som gikk, hvor Verdens Gang da nok en gang tronet på topp. Dog er ikke disse tallene veldig store per redaksjon. Så vi synes jo at det er et for lavt antall medier som får til minnelig løsning samlet sett. Det var 27 løsninger i fjor, litt opp fra året før hvor det var 23. Men det er et lavt tall. Å få til en minnelig løsning og en enighet mellom klager og medium er jo den aller beste løsningen, bedre enn at det kommer til PFU. Så vi vil oppfordre alle redaksjoner til å jobbe enda hardere med dette og være seg bevisst for det. Man kan spare seg for masse arbeid, og alle blir fornøyd. Det var det vi hadde av statistikken for året som gikk. Det var tallenes tale, og det er mulig å stille spørsmål om dette senere. Vi har også litt pressemateriell som vi legger ut. Jeg vil gjerne takke sekretariatet for samarbeidet i året som gikk, for den nitidige og samvittighetsfulle jobben dere gjør. Det har dere jo sett gjennom alle klager som både avvises, men også de som kommer til vårt bord, og som er grundig forberedt. Anne, takk for den oversikten. Og så er det jo sånn som det ofte er med statistikk. Den viser noen ting, og så skjuler det seg andre ting bak tallene. Kanskje her er det jo gjengangerne 3-2, 4-14 og 4-17, som jo vi skal snakke mye om på programmet i dag. Men er det andre paragrafer eller enkeltsaker som du har drelet ekstra ved i 2021? Jeg synes det var veldig interessant at vi har fått en del klager på 3-3 om klargjøring av premissene. Og der ser vi jo gang på gang at det er medienes ansvar å klargjøre premissene, men at man ikke er så nøye med det.
Og jeg skjønner at det kan være vanskelig, og det er glidende overganger, men det er likevel mediens ansvar å være seg bevisst på hva er det dette handler om, hva skal denne kontakten føre til, og hva er det vi tenker å publisere. Og en interessant sak som også var veldig prinsipiell var den med Hans Christian Vadset mot Medier 24. Det er en sterk aktør, det er en medierådgiver, men klargjøring av premissene gjelder like fullt, uansett om det er Kong Salomo eller Jørgen Hattemaker som henvender seg til redaksjonen. Og det er veldig viktig at det skal være trygt å henvende seg til norske medier. Vi lever av tillit hos kildene, og vi er helt avhengige av det. Og det kan føre til en sånn chilling-effekt hvis man tenker at det er et gradert vern da, når man henvender seg til redaksjoner. Så den saken synes jeg var veldig interessant og prinsipielt viktig da. Tre, og alle kan jo søke seg inn på enkeltsakene i PFU. Ja, da, vi har litt sånn stammespråk her i PFU, skjønner du, med sånne punkter, men jeg vil anbefale å lese Vær varsom-plakaten. Og men også å lese sakene og saksbehandlingen, det ligger ute. Apropos altså, den åpenheten, nå har vi alle sammen, nå er vi her på stream i dag, alle har blitt veldig vant til å følge ting på nettet, så også kanskje PFU sine møter, og dere har fått en del tilbakemeldinger, vet du, på at folk både litt kritikk, men også fascinasjon over måten dere jobber på. Folk setter seg kanskje ned og forventer å se debatter og knallharde konfrontasjoner, og så er det jo ikke alltid sånn når dere sitter i møter. Nei, og jeg tror nok det kanskje er litt overraskende for både publikum, men også for så vidt nye medlemmer inne i PFU. Vi er jo et utvalg som søker konsensus, og i motsetning til andre offentlige debatter man ser, så er det jo slik at man kan komme inn i et PFU-møte uten ferdigtygde synspunkter. Man er åpen til å lytte for andre, man kan endre mening underveis, og man skal jo faktisk bli enige. Så det er jo veldig forskjellig fra hvordan man ellers vil se en TV-debatt, da, hvor det ikke er veldig mange som endrer synspunkt underveis og plutselig kommer ut som velforlikte. Og det tror jeg folk må forstå, litt sånn PFUs arbeidsform. Men det er også viktig for konklusjonene våre og for kvaliteten i det etiske arbeidet at det er åpne og ganske fordomsfrie diskusjoner. Og det ligger en sånn sårbarhet i det da, at man kanskje ikke vet nøyaktig hvor dette ender, men etikk er ikke matematikk, det er jo vurderinger, veie ting opp mot hverandre, ofte konkurrerende hensyn som står mot hverandre. Og kunne ha et rom da, for en sånn debatt, selv om det er åpenhet og innsyn i det, at ikke man går i skyttegravene sine og posisjonene, det er en veldig viktig kvalitet ved PFU. Men sikkert litt annerledes å se på som tilskuer, og også at man kan plutselig ta tak i noe da, som enkelt medlemmer sier i en debatt, og liksom bruke det. Men det er jo som å sitte på bakrommet når dommerne i tingretten sitter og skriver ut sine konklusjoner. Vi har jo på en måte, og det støtter jeg jo veldig fullt, Presseforbundet har åpnet døra til det som før var et lukket rom for å ha transparens, men samtidig så gjør jo det da at da ser man jo virkelig hvordan dette blir til. Men du ser dere søker konsensus, men det har også vært litt gjenstand for kritikk. Kan det bli for mye opptatt av at man skal komme til enighet for enhver pris? Ja, men jeg vil jo, eller jeg mener jo ikke det. Jeg mener at det er en styrke for utvalget at vi kommer til enighet. Og hvis man følger debattene, så vil man også se at det er jo ikke nødvendigvis slik at det er en gjeng med veldig, veldig enige personer i utgangspunktet. Det er ofte litt ulike innganger på et sakskompleks. Men jeg tror ikke, eller jeg tror det hadde svekket troverdigheten til PFU hvis man hadde hatt dissenser på hvert eneste møte og i veldig, veldig mange saker, at her var det total uenighet. Nettopp styrken til selvdømmeordningen er jo at det er så mangfoldig, både mediene som står bak, men det er jo også et mangfold av både medierepresentanter og allmennhetens representanter som utgjør PFU. Og når man da klarer å komme til en enighet, så tenker jeg at det styrker troverdigheten til våre konklusjoner. Og for at denne ordningen skal fungere optimalt, hva tenker du er viktig
og viktigst når PFU gjør sine vurderinger og lander sine konklusjoner for at publikum skal ha tillit? Ja, for det første så handler det jo om at det er gjort et veldig solid grunnarbeid fra sekretariatets side, og hvor man har, det er jo et kontradiksjonsprinsipp som ligger til grunn for alt det vi får på bordet. Det publikum ser er jo bare forslaget til konklusjon. Men før det har det vært en saksgang hvor klager har kommet til klagen sin, så har mediet fått sitt tilsvar til den, og så har klager fått kommentere, altså et tilsvar på tilsvaret, og så får medien mulighet til å ha en avsluttende kommentar. Sånn at det er jo, og dette vet jo kanskje ikke den jevne seer da, men det er jo en grundig kontradiksjonsprosess som ligger til grunn. Og så tenker jeg at det er viktig at PFU-medlemmene kommer inn med et åpent sinn. At man faktisk ikke er fastlåst da, og tenker at jeg skal ha gjennom min konklusjon eller mitt syn, samme hva. Der mener jeg at styrken til PFU ligger, og at man kan være åpen og lydhør og ha grundige og gode diskusjoner. Og jeg personlig også så liker jeg å trekke veksler på sekretariatet og høre hva er det dere har vurdert her da? Hva var det som gjorde at dere falt ned på dette og ikke dette? Hvordan har dere angrepet klagen og det som redaksjonen har opplyst om? For veldig ofte så er jo det to helt ulike ting da. Og så skal vi snakke mer om dette med presseetikken og dens grenser og bruk av skjønn. Er det vanskelig å være konsekvent? Jeg synes ikke det. Jeg er opptatt av at PFU skal være forutsigbart og konsistent, og at det skal oppleves som trygt, da. Både å være klager, men også å være det anklagede medium. Og jeg prøver jo at vi skal prøve... Liksom PFU er jo et reaktivt organ. Det er jo ikke sånn at vi sitter og overvåker hva skjer i Medie-Norge. Nå må vi ta tak i noe vi mener er kritikkverdig. Vi agerer på de klagene som kommer inn, og slik er det. Og så har generalsekretæren initiativrett, men den brukes jo kun i veldig spesielle og prinsipielle tilfeller. Da. Men like fullt så er jeg opptatt av at PFU skal prøve å se litt stort, da. Hvis man får inn klage med fokus på veldig mange detaljer, selvfølgelig så skal detaljer også være riktige, men hva er det egentlig som utgjør et presseetisk brudd? Hva er det som er det store overtrampet? Det er jeg opptatt av, at vi skal skille litt sånn på skitt og kanel. Og så skjeler vi jo til tidligere uttalelser også, når vi gjør våre vurderinger, sånn at det skal i hvert fall være en form for linje, da. Men samtidig så må hver sak vurderes for seg, og alle saker er jo unike, og det er forskjellige ting da, som spiller inn, og forskjellige hensyn ofte, og forskjellige omstendigheter rundt enhver publikasjon. Men kritiske røster, og det har de for så vidt rett til, påpeker at dette er en vanskelig ordning, det er bukken som passer havresekken, og dessuten får det jo ingen konsekvenser om du blir felt i PFU. Hva svarer du dem som sier det? Jeg synes jo fellingsprosenten i året som gikk, og at den har gått opp, og at den var 51%, altså over halvparten av alle sakene som vi hadde til behandling, til full behandling da, på vårt bord, at den er såpass høy, viser jo at bukken er noe... altså, man kan si at bukken passer havresekken, men det er jo en selvmordning. Vi feller jo veldig brorparten av mediene da, i de sakene vi har til full behandling. Sånn at det er jo ikke noe sånn der frifinnelse per definisjon her. Og så tenker jeg jo at det er en ordning som veldig, veldig mange medier stiller seg bak. Det er helt unikt i verdenssammenheng at vi har en selvdømmeordning. Og jeg tror at det svir ganske mye for de mediene som blir felt. Det er ikke noe morsomt å bli felt i PFU, og man forplikter seg til at man skal publisere hva som bare er konklusjonen på redaksjonell plass. Og det vet jo alle at det er jo ikke noe gøy som redaktør. Og i tillegg så ser vi jo at folk tar dette på ramme alvor. Og hvis de er uenige, så tar de gjerne kontakt. Hvis det er ting de lurer på, så følger de det opp i etterkant. Mange redaksjoner har arbeid med at de går gjennom PFU-fellelsen i redaksjonen, i ikke full offentlighet, da, men i et allmøte eller i et seminar, for å se hva er det vi kan lære her. Så jeg opplever jo
at veldig mange redaksjoner tar dette på høyeste alvor. Mm. Og at det får konsekvenser i form av at det er ekstremt disiplinerende og også lærende. Vi skal straks ønske velkommen opp en av redaktørene som vi får se om du har rett da, føler at det har svidd litt i 2021. Dokument.no toppet den lista som ingen redaktører egentlig har lyst til å toppe dette året. Derfra har det blitt antydet også en annen type kritikk, nemlig at PFU har en politisk slagside. Hva tenker du om det? Jeg mener jo at PFU ikke har det i det hele tatt, og Vær varsom-plakaten kjenner ikke politiske synspunkter. Vær varsom-plakaten er jo en presseetikk som gjelder for alle medier, fra holdt på å si, ytre høyre til ytre venstre, og ja, alt fra fagblader, Se og Hør, til NRK Brennpunkt. Sånn at, at PFU skulle ha en sånn politisk side, det ser jeg ikke. Man blir felt ut fra plakaten på den publikasjonen eller metoden eller hva det måtte være som er klaget inn. Ikke ut fra om man representerer det eller det politiske synet i offentligheten. Takk, Anne Weider Aasen, så langt. Så skal vi drøfte flere ting av det du har lagt frem for oss i det videre programmet. Og da skal jeg få lov til å ønske Hans Rustad, redaktør i Dokument.no, velkommen hit. Du, 2021 ble et litt brått år for Dokument i PFU. Det var din redaksjon sin tur til å havne øverst på denne lista. Der har mange vært før deg. 7 fellelser for brudd på god presseskikk av 7 behandlet saker. Hvilke tanker, først vil jeg spørre, har du og redaksjonen gjort dere om å kapre den plassen? Det er jo ikke med noe lyst jeg står her, selvfølgelig, men jeg føler at vi var tvunget til å stille opp, fordi det er en del av spillets regler. Men det må jo også være en del av spillets regler at vi da sier at hvordan vi oppfatter dette her. Og det er, du var positivt overrasket over at du stilte disse spørsmålene til Aasen. Fordi når jeg ser på de, altså om konsekvens og konsensus og manglende åpenhet for kritikk. Fordi det er et faktum at hele Vesten har gjennomgått en polarisering de siste 10-15 årene. Da er det litt merkelig at PFU fremdeles, og norsk presse i alminnelighet, er så konsensuspreget. Mm. Og det har jo selvfølgelig å gjøre med at 60-70% av journalistene stemmer på venstresiden. Mm. Men hvis vi først snakker om presseetikken, så kommer vi tilbake til politikken i det hele. Jeg satt på toget innover og leste Vær varsom-plakaten. Mm. Og jeg må jo si, når jeg ser to av de punktene som har flest fellelser, så står det jo, hva er det, 3-2? Bredde og relevans i valg av kilder. Mm. Når det kommer til utenrikspolitikk, så har norsk presse kun et sett av kilder, og de er venstreorienterte. Men de fellelsene som dere har fått, det er riktig nok noen av 3-2-4-14, disse parhestene som går på kildegrunnlag, faktagrunnlag og samtidig imøtegåelse, pluss noen på kommentarfelt. Hvis vi tar tak i dem først, så gjelder vel ikke det primært utenrikspolitikken da. Og jeg er litt opptatt av først, siden vi snakker om etikkåret 2021, og fellelsene dere har fått. Hvordan jobber dere? Fordi nå er du jo medlem. Du er medlem i Norsk Redaktørforening. Dere har forpliktet dere til å følge Vær varsom-plakaten. Så hvordan jobber dere i redaksjonen med presseetikk sånn i det daglige? Vel, det var jo veldig pretensiøst, men vi har hatt en del utveksling, særlig Øyvind Tustad, med Arne Jensen om rettssakene. For vi har dekket en del saker som ingen andre presser har tatt i. Mm. Og for å bli bedre på å tolke regelverket, og hvordan det praktiseres, så har vi spurt Arne Jensen om å komme og gi oss en briefing. Og det har vi allerede berammet. Så Men diskuterer dere, når dere, altså, det har blitt 7 fellelser da, etter
etter disse fellelsene, slik Veidar Aasen snakker om at man har i andre redaksjoner, da er det ofte allmøter, man går nøye gjennom fellelsene punkt for punkt, man diskuterer hvordan kan man bli bedre på dette, altså er det sånne ting. Vi tar jo selvfølgelig ad notam at vi blir felt. Ja. Det skulle bare mangle. Ja. Ja. Men altså definisjonen for eksempel av hatmeldinger i dag, og dette har å gjøre med kontekst og hvordan du tolker et regelverk og disse paragrafene. I dag var det jo hatmeldinger i forbindelse med utnevnelse av kvinnelige biskoper på Hamar. De eksemplene som ble lest opp på radio gjaldt altså skriftsteder i Bibelen. Det er i dagens moderne Norge hatmeldinger. Det er ikke hatmeldinger ut fra min. Det er ting, meninger jeg kanskje ikke deler, men jeg vil aldri drømme om å kalle det hatmeldinger. Men hvordan vurderer du når du skal vurdere om ting skal på trykk da, i din publikasjon? Skjeler du til hver varsom plakaten? Jeg ser at, og det spørsmålet du da ikke går inn på, er at disse punktene, hver varsom plakaten, tolkes i dag ut fra en bestemt kontekst, en bestemt konsensus, og for å gi da et eksempel. Vi ble jo felt på han Werner Strømberg, er ikke det han heter, som tidligere demokratene, som er en meget spesielt fyr. Mens Fjordmann ble omtalt i Vårt Land, som var den som hadde inspirert til drap, og han ble avvist i PFU, fordi han fikk ikke tilsvarsrett. Det er en meget alvorlig beskyldning. Jeg savner proporsjonalitet. Jeg savner at ting kan bli en parodi hvis du ikke vurderer hvem er det som er klager her, hvor alvorlig er denne anklagen. Men ser du på Vær varsom-plakaten som prinsipiell? Altså det som står der, det som står der i seg? Ikke noen problemer med Vær varsom-plakaten, men hvordan fortolker du bredde og relevans i valg av kilder? Legger vekt på saklighet og omtanke, skille faktiske opplysninger og kommentarer. Kjære Ingrid, jeg har jobbet i NTB i årvis. Jeg har sittet og lest og sett politiseringen av nyheter. Ikke kommentarer, av nyheter. Jeg kan bare gå gjennom hver en nyhetsmelding og si her er det meninger og ikke nyheter. Fordi det tolkes innenfor et meningsunivers som ikke er vårt. Det er ikke vårt. Og det er altså 75 millioner amerikanere som heller ikke er enige i det meningsuniverset. Men det har jo vært, jeg blir litt i stuss når jeg hører deg, fordi det har vært veldig viktig for deg å være medlem i Norsk Redaktørforening, fordi, og som du selv uttrykker, det er viktig for å være en del av dette selskapet og bli tatt på alvor, og det ønsker du jo veldig sterkt, men så ligger det jo også en forpliktelse da, når du går inn der som medlem, og det er at dere forplikter dere som redaksjon til å da følge Vær varsom-plakaten. Og så lurer jeg på, anerkjenner du den, og den selvdømmeordningen som vi har med PFU? Jeg synes den er utmerket, men jeg vil jo si at akkurat som at vi vil gjerne høre hva en kunnig mann som Arne Jensen kan lære oss om å navigere ut fra hvordan ordningen fungerer, så skulle jeg også ønske at PFU, kanskje sammen med Florberghagen og noen andre, kan invitere oss til å komme og si hva er det dere mener er feil i måten den fungerer på. Det mener jeg faktisk fordi vi har integritet. Vi har en annen integritet enn dere. Det kan være to forskjellige ting. Men Vær varsom-plakaten styrer jo ikke på en måte etter. Den er skrevet ned for å være prinsipiell og for å verne de som vi i pressen NRK dokument omtaler, og skal sikre dem at det vi sier er sant, så langt det lar seg dokumentere, og at man på meningsplass ikke går for langt. Altså alle disse tingene som vi må, om du har et politisk ståsted til høyre eller til venstre, spiller for så vidt ikke så stor... Jo, det spiller veldig stor rolle.
Nei, men ikke for ordet i Vær varsom-plakaten. Jo, fordi... Men på hvilken måte da? Hvis... Ja, men du må forklare når du... Vent litt, før du går videre. Du må nesten forklare hvor den er politisk i sin ordlyd, den Vær varsom-plakaten som du jo skal styre etter. Mm. På hvilken måte er det politisk å være nøye på at det som kommer fram er riktig og korrekt? Det er jo noe som heter mørklegging. Mm. En av de største grunnene til frustrasjon ute blant vanlige mennesker er at mediene mørklegger hva som virkelig foregår. Da denne gynekologen oppe på Lørenskog ble omtalt som Lørenskog-mannen, altså han ble fremstilt som en lokal størrelse, så er jo det og fikk selvfølgelig anonymitet. Så er dette ting som skaper stor frustrasjon ute blant folk. Mm, men det sto vel ikke... Igjen, jeg prøver å forstå i Vær varsom-plakaten, hva er det som er politisk ved den, som på en måte er rettesnora som vi alle skal forholde oss til? Det er det jeg strever med å forstå, hvis du skjønner. Det er ikke noe... Jeg forstår det ikke. Hvis en kverulant får medhold i PFU, og en mann som anklages for å være skyldig i massemord, ikke får tilsvarsrett og ikke får medhold i PFU, så er det kanskje noe med balansen, proporsjonalitet og kontekst som blir feil. Jeg synes ikke det er så veldig mange fellesere. Når du tenker på hvor mange tusen artikler vi produserer hele tiden, jeg synes ikke det. Jeg synes man tar dette litt for alvorlig. Fordi det kommer an på øynene som ser, og som jeg sa til journalisten, at han spurte, har du inntrykk av at PFUs status er fallende? Mm. Og jeg sa ja. Jeg har på inntrykk at våre lesere, for dem er det et gjesp med noen av disse. Altså fordi det som er felles, er samvittighet. Hvis vi gjør noe gærent, så kommer leserne ikke... Da vil de anerkjenne at vi blir dømt. Men er det leserne dine, eller er det du og redaksjonen din som skal føle at det svir når du blir dømt i PFU? Det er leserne. Hvis leserne ser at vi blir felt fordi vi har en dårlig presseetikk, det er en korrespondanse her, og PFU må ta alvorlig at det er kanskje 20-30% av befolkningen som vil være direkte uenig i den konsensus som PFU styrer etter. Det er et demokratisk problem. Men det skjønner jeg. Men jeg trenger da å forstå litt... Ingrid, de er ikke høyre ekstreme. Nei. 30% av befolkningen er ikke høyre. Nå legger du både ord og tanker i meg som jeg overhovedet ikke har. Mediene har lagt opp til at de er det, og det er de ikke. Men la meg spørre da, for i en del av tilsvarene, eller i debatten som har vært rundt at dere har fått mange fellelser, så henviser dere til ytringsfriheten og at den må være stor. Presseetikken er jo noe annet enn ytringsfriheten, og veldig mange ting som blir felt i PFU, og som ikke er god presseskikk, ville aldri bli dømt i en domstol. Skal jeg ta opp et domstol? Enda mer ømtålig emne? Nei, men jeg har lyst til å spørre deg om det. Ser du den? Er det riktig i dine øyne at det må være stramme rammer for det vi kan sette på trykk, og det som er presseetisk riktig å publisere, enn det som er lov innenfor i jussen og i lovens forstand? Men dette er jo den nye konsensus som er ved å vokse frem i Vesten, at ytringsfriheten må ha rekkverk. Og de som går med på at det skal være et rekkverk, og bestemmer hvor rekkverket skal gå, jeg er ikke med på det du sier, fordi at ytringsfriheten er det viktigste, og den er ved å bli innskrenket i hele Vesten. Men ytringsfrihet og presseetikk er ikke helt det samme. Hvem definerer etikken? Mm? Jeg ser når jeg leser disse punktene, som er veldig bra, jeg har ikke noe problem med Vær varsom-plakaten, men det er fortolkningen av dem i praksis. Mm. Og det synes jeg PFU faktisk burde lytte til og invitere oss og si, hva er det dere er misfornøyd med? Ja. Fordi hvis man anonymiserer en pedofil dømt,
når man vet at det har vært mange saker i senteren i Sverige som denne personen hadde en, det var en kontekst her, så tar man på seg et ganske stort ansvar. Og vi mener at det var en så alvorlig sak at den burde frem i offentligheten. Du er ikke redd for at hvis det er opp til enhver redaksjon å bestemme sånn at det kan bli gapestokk mentalitet av det? Jeg spør. Det er alltid en fare det. Men du må jo vurdere alvorlighetsgraden. Og altså, pedofili er en så alvorlig forbrytelse, og det er blitt så mye av det. Så dette var en norsk politiker, en på høyt nivå. Vi skal ikke gå inn i de detaljene, men la oss gå tilbake til presseetikken og måten dere jobber på det. Jeg har snakket med andre redaktører før deg. Det er hvert år folk som er på toppen av denne lista. Der har man jo som mål ofte å ikke komme til neste år, og da lurer jeg på hvordan kan dere bli bedre på dette da? Jo, altså, vi vil jo tenke mer over noe så elementært som tilsvarsrett. Mm. Det er klart. Ja. Altså, 4-14, samtidig møtegåelse, for eksempel, som er en del av fellelsen. Det er nok så basic, så ja. det er egentlig bare slurv å bli felt på det. Har dere lært av gjennomgangene? Ja. Mm. Det er det. Så vi er en liten redaksjon, vi jobber veldig mye, men det er jo ikke noe unnskyldning for ikke å praktisere tilsvarsrett. Mm. Det er det. Tilsvarsrett, ganske konkret, og ja. Litt mindre konkret, 3-2, som også henger sammen med det da. Dette med å ha et tilstrekkelig kildegrunnlag, og være sikker på at man ikke publiserer noe før man har mange nok kilder, eller kan sannsynliggjøre at det er riktig det som står. Hvordan jobber dere for å måtte få opp den bevisstheten? Men der tror jeg ikke helt du skjønner hva du selv sier til meg. For vi sitter og hører på NRK og norske medier hver eneste dag. Og det dere skriver om verdens viktigste vann, USA, er altså, det er liksom bare en del, det er halvparten, for å si det mildt. Mm. Og den andre siden slipper ikke til ordet, den finnes ikke. Og det er den siden som er på fremmarsj i USA. Og da har norsk presse, norsk demokrati, har et stort problem. Men føler du at du hører til en sånn del som ikke kommer til ordet? Nei, men vi har jo vinket farvel til hovedstrømmediene for lenge siden når det gjelder å komme i dialog med dette her, fordi vi ser at jobben med å formidle amerikansk politikk er så stor at vi har ikke tid til å... Ja, ja, men jeg tenker ikke nødvendigvis når det gjelder amerikansk politikk, men sett i norske forhold da, for at jeg merker at du tar avstand fra det du kaller MSM, mainstream media, er sikkert en del av det, men samtidig så er du jo som etter eget ønske, du er enten du vil det eller ikke en del av det her gode selskapet som skal styre etter... Men jeg tar det som et godt tegn, fordi det er nemlig noe som heter norsk pragmatisme. Mm. Det finnes norske fanatikere, tradisjon også for det, knyttet til sosialisme og pietisme, men det finnes en stor norsk pragmatisme, som jeg er veldig takknemlig for, fordi den sier at vent litt her, kanskje ikke kast barnet ut med badevannet, fordi da dette forslaget kom i januar, at nå hadde dokument gått for langt, så ble det jo en prosess innad som endte med at vi ble værende, fordi vi sier, vi representerer kanskje, si 20% av befolkningen da, skal ikke de være representert? Vet ikke vi hva vi snakker om? Er det ikke kvalitetsjournalistikk? Jo, det er det. Altså, man falt ned på at det er bedre å ha dem innenfor enn utenfor. Mm. Men tilbake til det da. Ja. Da følger det med noen forpliktelser. Nå ble det 7 fellelser i år. Avslutningsvis, hva tar du med deg fra de gjennomgangene som har vært i de 7 sakene for å bli bedre i 2022? Ja, det som jeg sier, det er å lære mer om hvordan systemet fungerer og navigere og unngå, altså
type altså dumheter som vi da kan forutse vil utløse en fellelse. Men jeg sier jo ikke det at vi liksom, hvis det er viktige prinsipielle saker, altså vi legger jo ikke om den redaksjonelle kursen. Kommentarfeltet, der har dere også tre av de sju fellelsene går på ytringer som har kommet i kommentarfeltene deres. Hvordan jobber dere aktivt med å røkte de? Vi har et moderatorkorps som jobber nesten hele døgnet. Men jeg må jo si at denne tendensen med at man også skal bli felt for kommentarfelt, det stiller jeg meg veldig skeptisk til. Fordi det er en ventil, alle vet det, at det er en ventil for folks frustrasjon, og at det er, altså hvis du provoserer noen veldig, så må du jo forvente deg en reaksjon, men ordvalget har selvfølgelig en betydning, og vi liker ikke, altså rennesteinspråk vil vi unngå, men det må være lov å ha sterke meninger. Men så lenge du er ansvarlig redaktør, så er du enig, eller du anerkjenner at det da er ditt ansvar, det som ja, står der? Ja, selvfølgelig er det det, men altså, det er en tendens i EU til at de vil gjøre redaktørene ansvarlig i løpet av, jeg husker ikke, det er en ganske kort tid, bare noen timer. Det er et sensurfremstøt. Ja. Det er det. Du, her var det flere ting å ta tak i. Vi kunne ha stått her i hele dag. Det kunne vi. Men takk for at du kom hit, Hans Rustad. Lykke til med etikkåret 2022. Hvem vet om vi står her til neste år, tror du det? Vi får se. Nei, jeg tror ikke det. Nei, du tror ikke det. Nei, lykke til. Ha det bra. Vi skal gå videre med deler av det som Dokument har hatt litt trøbbel med i 2021, og flere med dem. Tre av de sju fellelsene var altså kommentarfeltfellelser. Punkt 4.17 i hver varsomplakant blir stadig oftere henvist til ved klager. Det var en fordobling i antall fellelser, bare fra 2020 til 2021. Om litt får vi med oss to som gikk på en smell, og en som i hvert fall har knekt deler av koden for hvordan man kan gjøre kommentarfeltene til et hyggeligere sted å være og bidra. Men først skal vi få litt bakgrunn. Velkommen førsteamanuensis i journalistikk, Caroline Andrea Ihlebekk. Du har forsket i en årrekke på netthets og kommentarfelt. Fortell oss hvordan dette har utviklet seg over år. Ja, takk for invitasjonen. Det er en stor glede for meg å kunne snakke om dette som jeg har, som det ble sagt her, forsket på over lengre tid. Det ble spesielt interessant for meg når dette ble koblet også til Dokument, fordi jeg forsker også nettopp på dette med alternative medier og grenser i journalistikken. Og kommentarfeltene har jo siden sin spede start ført til flere debatter og vært kontroversielle, spesielt når det kommer til dette med hvordan de skal kontrolleres. Og nå har det vært flere debatter knyttet til det som bredt blir omtalt som alternative medier. Som jo kjennetegnes nettopp av faktisk et ønske om å være et alternativ til mainstream eller til det etablerte. Manglende røkting av kommentarfeltene var jo også en av grunnene til at Helge Lurås, som også søkte om medlemskap i Redaktørforeningen, ikke fikk bli medlem. En av flere grunner, vel å merke. Og da ble det jo også utført en vurdering av kommentarfeltene, både på Resett og Dokument, før Rustad da fikk ja og Lurås fikk nei. Men disse debattene om røkting av kommentarfelt har en lang historie. Og de henger jo selvsagt sammen med at en av pressens viktigste oppgaver i demokratiet er å tilrettelegge for offentlig debatt. Det er en av grunnene til også at pressen har visse privilegier, får støtte, fordi det jo selvsagt anses som fundamentalt at man har en bred offentlig debatt. Men offentlig debatt har aldri vært enkelt. Og det er, offentlig debatt har alltid ført til mange kontroverser, også før det digitale samfunnet. Ytringsfrihetens grenser, hvem som kommer til ordet, hvordan disse debattene skal tilrettelegges, har også vært en stor, vært store diskusjoner rundt, også når det gjaldt TV-medie og så videre. Men det er klart at
at hvordan den offentlige debatten skal tilrettelegges på digitale plattformer har ført til ekstra mange kontroverser og store offentlige debatter om kontroll. Og jeg tror det bare viktig å ha sånn i bakhodet at den offentlige debatten skal på en måte alltid diskutere seg selv. Det er en viktig del at den offentlige debatten også kontrolleres ved at man debatterer hvordan den offentlige debatten foregår. Altså, den offentlige debatten kontrollerer den offentlige debatten. Men her finnes det ingen enkle løsninger, og det vil være en kontinuerlig debatt om dette, og det skal det være. Jeg har lagt opp presentasjonen på en litt sånn forenklet måte gjennom å se på, på en måte, tre faser ved kommentarfeltene. Og ved den digitale overgangen av slutten av 1990-tallet, hvor man da fikk nettavisene, og så førte det til en eksplosjon av innovasjon og nytenkning rundt hvordan man kunne invitere inn vanlige folk til å delta i det som ofte blir kritisert for å være en elitestyrt debatt. Det var en sterk deltakelsesdiskurs som rådet på den tiden. Alle skulle med, det skulle være lav terskel, det skulle være høyt under taket. Og det ble eksperimentert med åpne debattfora, med ulike sosiale tjenester, kommentarfelt, lesernes avis, folkejournalistikk og så videre. Dette er fra, disse sentatene er fra noen intervjuer som jeg gjorde i 2007. Og da var det en ganske sånn sterk på en måte, føring med at man fortolket kommentarfeltene som samtaler som foregikk på kaféen. Det var sånne bilder og metaforer som ble brukt av veldig mange i pressen. Så at man måtte tåle en tøff tone, de skulle være annerledes, de skulle ligne på samtaler i kantina. De skulle ikke bare være dannet, men de skulle få lov til å ha en røffere form, og det skulle man tåle. Denne deltakelsesdiskursen henger jo på en måte sammen med en sånn internettoptimisme som var rådende på den tiden. Ikke sant? At internett har et sterkt demokratiseringspotensial, som det jo klart fortsatt har. Men hvordan disse tjenestene skulle tilrettelegges og hvordan de skulle kontrolleres, førte også til store presseetiske debatter. Det var ikke enighet i Presse-Norge om hvordan man best skulle tilrettelegge for dette, om man skulle ha redaktøransvar på samme måte, hvorvidt man skulle ha forhåndskontroll eller etterhåndskontroll, hvorvidt det skulle ligne på en måte det redaksjonelle ansvaret som man hadde i papiravisene. Også store debatter knyttet til dette med anonymitet eller ikke. Sterke argumenter ble lansert for hvorfor anonymitet var viktig. Fordi det ville igjen senke terskelen for hvem som kunne være med. Man kunne teste ut ulike argumenter, nettopp tilrettelegge for en bredere deltakelse. Det førte jo også til at etter presseetiske debatter, at vi da fikk inn punkt 4.17 i Vær varsom-plakaten i 2001, og så var det igjen en stor ny presseetisk debatt i 2005, hvor det ble satt ned en komité som skulle da se på dette med forhåndskontroll og etterhåndskontroll. Og det var sterke stemmer som også tok til ordet for at man skulle innføre forhåndskontroll, sånn som man gjør med leserinnlegg eller kronikker. Men det ble da ikke tilfelle. Men det var lenge et sterkt forsvar for kommentarfeltene, for at de skulle være forstås annerledes, at det skulle være bred deltakelse, vanlige folk, røffere stil. Men etter hvert så begynte slitasjen å merkes. Og vi kan kanskje snakke om en slags fase 2. Det vil ikke si at det, var, liksom, at det ikke var kontroverser før, men det ble enda mer fokus på de krevende og vanskelige sidene ved disse tjenestene. Hvordan man skulle forstå denne form for deltakelse fra den bredere offentlighet, fra vanlige folk. Det var en slags diskursiv endring i bransjen. Det var mer fokus på at man trengte en høyere grad av kontroll. Det ble selvsagt mer kunnskap og erfaring rundt disse tjenestene. Og det var også en slags trøtthet når det gjaldt hvordan, hvem skulle moderere? Skulle journalistene ta på seg dette ansvaret? Skal vi kjøpe inn tjenester eller ikke? Forskjell også på en måte, de riksdekkende avisene som hadde mer ressurser, og lokalavisene, for eksempel.
Så i løpet av 2000-tallet så kunne man se at det var en endring også internasjonalt mot en helt sånn mer åpne og deltakelsediskursen mot mer kontroll. Det trengs mer kontroll for at disse skal fungere. I Norge så hadde vi dessverre også 22. juli som en trigger når det gjaldt å innføre sterkere kontrollmekanismer på nettdebatten. 22. juli førte til en veldig sånn selvransakelse og også en redsel i bransjen for hvordan kommentarfeltene fungerte. Man ble redd for hva slags type innhold som kunne bli spredd der, manifestet i Breivik og så videre. Det var også en tid med vanskelige debatter. Og det, igjen, altså det førte til en slags trigger i bransjen, men som en forlengelse av debatter som allerede var i gang. Det ble mer fokus på ulike mekanismer, som mer ressurser til intern og ekstern moderering, kjøpe ekstern moderering fra for eksempel sånne selskaper som interaktiv sikkerhet. Det ble også mye mer fokus på at man ikke åpnet alle saker for debatt, mer fokus på også at man skulle ha premoderering på noen saker, også mer fokus på at man skulle kreve fullt navn, noe som jo nå egentlig er blitt gjengs. Det var fokus på åpningstider for debattene, at man skulle stenge kommentarfeltene på nettene, og også en sterk tendens til ansvarliggjøring av deltakere i nettdebatten. Ikke sant? At man skulle svare det, at man skulle delta mer aktivt, at det ville ha en positiv effekt. Vi hadde jo også sånne tilfeller hvor VG lagde saker på nettkrigerne, eller ringte opp folk som deltok i kommentarfeltene, som igjen også ble debatter rundt, er dette riktig å gjøre eller ikke, skjønner folk faktisk hva de skriver eller ikke. Og det var en veldig tydelig tendens i denne tiden. Den tredje fasen, sånn bredt regnet, har pågått nå de siste 5-6 årene, hvor flere og flere toneangivende aviser la ned kommentarfeltene på sine egne nettsider. Det ble også stort fokus på at dette ikke var bra for merkevaren, at kommentarfeltene kunne ha en negativ innvirkning på nyhetssakene og hvordan disse ble fortolket. Og det var, ikke sant, enda mer sånn, altså alle fenomener, alle tjenester skal jo ikke vare for evig, og at kanskje var også på tide å tenke nytt. Noen la de ned, noen satsa på nye former for tjenester. Veldig mange legger om, og det vil jo si at man legger om kommentarfeltene til de sosiale mediene som Facebook. Dette her er bare sitater som jeg har tatt fra saker på Nettavisen og Dagbladet, som la ned sine kommentarfelt henholdsvis 2016 og 2019. Og det er klart, disse sitatene her, de viser også til et komplekst forhold, hvor på en måte ingen er fornøyd med kommentarfeltene, heller ikke de som deltar i kommentarfeltene har vært spesielt fornøyd med det. Og det viser også forskning som vi har gjort, at det er jo, altså de som deltar i kommentarfeltene er jo ikke én gruppe, så de har også ulike forventninger til moderering. Men det som er kanskje viktig i denne sammenheng, og som jeg tenkte kanskje vi kunne ende opp med, det er hva skjer på en måte når mange av disse debattene foregår på Facebook og sosiale medier. Fordi det er klart, det er jo en del av en større debatt, ikke sant? Hvor avhengig skal norsk presse være av Facebook? Hvor mye skal man bruke det som en distribusjonskanal? Og det er klart at legger man om til at kommentarfeltene, eller den debatten, den bredere offentlige debatten, bredere debatten for leserne, skal foregå på Facebook, så er man jo også avhengig av å bruke de verktøyene som Facebook til enhver tid tilbyr. Nå har jo også Facebook fått mye press på seg for å gjøre tjenestene sine bedre, og fått mye press på seg også for å ta på seg et slags redaktøransvar, også mange vanskelige debatter knyttet til det. Jeg tror det er mange verktøy nå som er veldig bra på Facebook. Man kan sortere ut på ulike ord, man kan ha ulike måter å moderere på. En tjeneste som jeg vet har blitt brukt mye av andre som tilrettelegger for debatt på Facebook, har jo vært dette å gjemme kommentarer. Det vil si at vedkommendes kommentar, som da bryter reglene på en eller annen måte, ikke blir synlig lenger for den som har skrevet kommentaren, og dens omgangskrets,
Nei, omvendt. Den er fortsatt synlig for den som har skrevet kommentaren, og den som omgangskrets, men ikke for andre som deltar i denne debatten. Det er jo også et litt sånn presseetisk spørsmål, selvsagt, at hvis man bruker den funksjonen, har man da egentlig oppfylt 4.17, altså fjernet kommentaren delvis. Så spørsmålet er jo litt også, jeg tenkte vi kunne bare ende der, hva nå? Hva skal man gjøre? Pressen har et stort ansvar for å tilrettelegge for en bred offentlig debatt. Det er mange andre aktører som står klare for å også ta på seg det ansvaret. Og på Facebook så blir jo også modereringsansvaret tildelt, eller redaktøransvaret, som mange omtaler det som, tildelt mange nye aktører. Så det blir spennende å høre hva aktørene fra bransjen nå vil si om hvordan de tenker om nettopp dette. Takk. Tusen takk. Caroline Andrea Ilebekk fra Oslo Met, førsteamanuensis i journalistikk der, har også forsket mye på kommentarfeltene, og det skal vi snakke mer om nå med tre redaktører, to sjefredaktører og en etikkredaktør. Jeg skal ønske velkommen opp på scenen Alexandra Beverfjord fra Dagbladet, Per Arne Kalbakk fra NRK og René Svensen fra Fredrikstad Blad. Bare for alle som ikke er helt inne i stammespråket, så er det noe, det er Vær varsom-plakatens punkt 4.17. Jeg skal bare raskt sitere det. Dersom redaksjonen velger å ikke forhåndsredigere digitale meningsutvekslinger, må dette bekjentgjøres på en tydelig måte for de som har adgang til disse. Redaksjonen har et selvstendig ansvar for så snart som mulig å fjerne innlegg som bryter med god presseskikk. Starte med Alexandra og Per Arne. Dagbladet og NRK hadde en fellelse hver for dette. Hos Dagbladet var det pågående rettssak, denne Drevdal-saken, unnskyld, der en kommentar som kunne tolkes som at noen ønsket livet av noen ble liggende. Du har sagt at denne fellelsen var en vekker, Alexandra Beverfjord. Hvorfor det? Nei, den aktuelle Facebook-posten ble jo slettet med en gang redaksjonen ble gjort oppmerksom på den. Utfordringen vår var jo at vi ikke hadde oppdaget det selv. Så da hadde den egentlig ligget der en stund? Den hadde ligget der før vi fikk slettet den, så vi ble gjort oppmerksom på det og slettet den. Og Dagbladet er jo en av de mediene som blir sjeldnest felt i pressens faglige utvalg, og dette var den eneste kritikken vi fikk i fjor. Så når vi opplever det, at vi får kritikk eller brudd da, i pressens faglige utvalg, så setter jo det i gang en ganske stor prosess internt. For da ser vi jo på hva skal vi gjøre, og hvilke tiltak er vi nødt til å sette inn for å unngå at noe sånt skal skje i fremtiden. Og den gjennomgangen, den viste jo at dette var omfattende og krevende, og at vi var nødt til å sette i gang nye tiltak for å i større grad sikre oss mot at noe sånt skulle skje igjen. Og hva har dere gjort? Det er flere ting. Altså, vi har jo en ganske stor, høyt aktivitetsnivå rundt våre saker på Facebook. Vi har flere tusen kommentarer i døgnet som legges ut i tilknytning til vårt innhold. Og vi har gjort flere ting. Vi har styrket avdelingen som jobber med sosiale medier, så det er flere folk i dag som jobber med sosiale medier hos oss enn tidligere. De er aktive inn og modererer. Vi har i tillegg knyttet til oss et eksternt byrå som er med å moderere, og som er et ekstra sikkerhetsnett for oss, som jobber fra tidlig morgen til midnatt med å moderere de innleggene. Og så har vi økt bevissthet rundt hvilke saker vi legger ut. Det er også litt sånn at vi ønsker å ha mest mulig debatt på sakene våre, men mer aktsomhet rundt det, og så engasjerer vi flere avdelinger som har ulike kontoer i dette arbeidet. Men det er en utfordring vi har, alle sammen, og jeg tror at vi er også nødt til å lete etter enda bedre verktøy, også i Dagbladet, for å sikre dette i fremtiden, fordi det er såpass omfattende. Såpass surskrevende at du rett og slett har outsourcet deler av modereringen. Ja, vi tar jo selvfølgelig hovedansvaret internt i redaksjonen, men at vi styrker det med ekstra støtte utenfor. Per Arne Kalbakk, fellelsen mot NRK gikk på Smiths venner-saken. Der lå det ut en kommentar der det sto «Utrolig at folk i disse sektene ikke forstår at å gi penger er ren svindel fra lederne». Og den er vel grei, en påstand om straffbare forhold. Hvorfor ble ikke den luka ut?
Nei, det var litt todelt det som skjedde der. Det var jo en sak som skapte et voldsomt engasjement. Jeg tror det var både fra folk som støttet Smiths venner og folk som var engasjert mot enten dem eller et trossamfunn generelt. Det kom 5700 lesekommentarer, de aller fleste av dem i løpet av de første 3-4 dagene etter publisering. Det var til og med døgnmoderering og rundt 1000 kommentarer med personhetstrusler, påstander mot enkeltpersoner ble slettet. Men så ble det stående en håndfull av den typen der, mer generelle påstander om at disse folka driver jo bare med svindel og beriker seg selv. Og hvor vurderingen der og da var at de for det første ble imøtegått av andre debattanter, og at også våre moderatorer var inne flere ganger og presiserte at NRK har ikke avdekket noen lovbrudd, det vi har avdekket er dette, og så videre. Og det var en feilvurdering, så en påstand om et lovbrudd i en leskommentar er en konkret og rammende påstand om et kriminelt forhold, så de burde også vært slettet. Og hva lærte NRK av hele saken? To ting. For det første at vi må ha en strengere praksis for å slette kommentarer med påstander om at enkeltpersoner eller organisasjoner har begått lovbrudd, så det har vi skjerpet igjen. Og så er det også sånn at i saker som utløser så sterke følelser, så massivt engasjement, og som kanskje kan ramme enkeltpersoner i større eller mindre grad, at vi har blitt noe mer tilbakeholdende med hvilke saker vi publiserer på Facebook med åpent kommentarfelt. Mm. Rett og slett mer restriktiv publikasjonsbredde. Men sånn som dere begge to fremstiller det, og sånn som det framgår av mange diskusjoner, det er utrolig ressurskrevende. Er det et alternativ å bare stenge ned? Nei, vi tenker jo ikke det. Vi mener at det er viktig at vi tilrettelegger for debatt, og at det er et mål at folk skal kunne delta og diskutere både journalistikken vår, men også de temaene vi tar opp. Så vi ønsker jo å ha mest mulig åpne debatter på det innholdet som vi legger ut. Det vil vi. Men hvilken verdi har det hvis ordskiftet og det som skjer der er så hardt og for mange så skremmende at det uansett ikke blir noe representativt sted for debatt? Altså, vi opplever jo ikke det. Jeg vil jo bare understreke at den store majoriteten av de som deltar i debatten, også på Facebook, er jo folk som engasjerer seg godt og har gode bidrag inn og diskuterer godt. Så det er jo hovedregelen. Og så har vi noen unntak som vi er nødt til å jobbe med, og som vi er nødt til å lage gode ordninger for. Det er jo vårt ansvar som redaktørstyrte media, å sikre at det ikke kommer hatefulle eller lovstridige ytringer, selvfølgelig knyttet til vårt innhold, også på sosiale medier. Kalbakk? Ja, min erfaring er at det avhenger litt av hvilket tema sakene handler om. Det er mange saker vi publiserer på Facebook hvor det er masse enten glede, omsorg, fellesskap eller gode diskusjoner om ting. Eller at folk får utløp for hva de mener om noe med større eller mindre tyngde. Men det er noen temaer jeg sjekket rett før vi gikk opp her. Den forrige saken vi publiserte om antall innlagte på intensivavdeling og vaksinestatus. Og der er det rundt 1000 kommentarer, og de jeg rakk å bla gjennom, jeg synes ikke de bidrar veldig til et opplyst og godt ordskifte, eller at de er særlig representative for folk flest sin mening. Og så er ikke det nødvendigvis et presseetisk problem, at noen har meninger om vaksiner egentlig virker eller ikke, men for det kan være en verdi i å lufte seg. Men de sakene vi har blitt mer varsomme med er de som berører enkeltpersoner i større grad, kanskje sårbare historier. Bare ta to erfaringer fra i fjor, apropos korona. Vi hadde en sak om en hytteeier fra Østfold som hadde hytte i Sverige, brøt hytteforbudet. Og vi hadde en sak om en 15-åring på Stabekk som arrangerte en litt for stor alenefest da det var forbud mot besøk hjemme. Begge de publiserte vi på Facebook, tok dem senere ned, riktig nok. Og det er klart at vi ser jo at det å utsette privatpersoner for 2 millioner selvutnevnte koronapolitifolk på Facebook er ikke en god idé. Nei, en grei lærdom. René Svensen, sjefredaktør i Fredrikstad Blad, du har rett og slett fått pris av Mediapris 2021 som årets relasjonsbygger. Og det handler mye om det arbeidet som dere har gjort for å bedre
kommentarfeltene og gjøre det til en god debattarena. Du må rett og slett fortelle hvordan dere har klart å få til dette, for det startet jo litt ut som sånn som vi hører her, hvordan skal vi gjøre dette? Er det mulig? Er dette vits? Absolutt. Som jeg sier, vi lever i en annen verden av en lokalavis enn altså Kalbakk fordeler om 5700 kommentarer på en sak. Det er ca. 10% av det vi får på alle våre artikkelkommentarsaker i løpet av et år. Så det er bare for å ta det helt ned dit da, med en gang. Men for vi hadde en gjennomgang i stad, 2018-2019, så var det en runde hvor flere aviser valgte å kutte kommentarfelt. Og da hadde jeg sett meg litt lei på at det ikke var noe særlig fruktbart som kom fram i kommentarfeltene våre, spesielt innpå artiklene. På Facebook var det litt mer variert, et større volum var det da, men innpå artiklene så var det en gjeng med gretne gamle gubber som pratet veldig mye, kommenterte på stort sett alt vi skrev, og bidro med veldig lite. Og da var det jo spørsmålet, skal vi kutte det ut, som mange andre har gjort, og slippe den belastningen, eller skal vi prøve å gjøre noe med det. Og så gjennomførte vi en meningsmåling i forbindelse med valget det året, 2019. Og da slang vi på et par ekstra spørsmål og spurte, for vi visste jo ikke hva mener egentlig leserne våre om kommentarfeltet. Og det som vi fikk til svar overrasket oss litt, det var veldig mange flere enn det vi trodde som både satt pris på kommentarfeltet og som definitivt ikke ville at vi skulle fjerne det. Så beslutningen ble da tatt at vi må prøve å gjøre noe med det. Vi må prøve å gjøre det bedre. Og da var det helt klart for oss at vi måtte moderere mer konsekvent. Vi måtte ha strengere regler. Og vi måtte ikke minst bli veldig mye tydeligere på at folk måtte stå frem med fullt navn. Der var det litt sånn forskjellig, eller litt mer lemfeldig praksis før det. Og så hadde vi vel kanskje ikke sånn supertro på at det skulle ha noe særlig effekt. Det var vel litt mer for å, tror jeg, den gang bevise for oss selv at det hadde vært helt greit å kutte det ut. Mm-hmm. Men så skjedde det motsatte, at vi så at i en lokalavis så har du jo, vi har et veldig definert publikum, vi har de samme 80-90% av de som leser oss er de samme hver dag, ikke sant, gjennom hele året. Så vi blir jo til og med kjent med våre kommentatorer. Vi så at de setter jo pris på kommentarfeltet, så de ville jo anstrengte seg jo for å ikke bli moderert bort. Jeg hadde samtaler med folk som ba på sine knær om å få slippe inn igjen, og som selvfølgelig aldri brøt reglene etter det. Og så så vi da, sakte men sikkert, at for det første, kvaliteten økte. Vi måtte fjerne mindre og mindre. Og så har vi sett det mest gledelige, at antall personer som kommenterer har økt, er mer enn doblet siden 2019, da vi startet med dette arbeidet. Og antall kommentarer som skrives er snart tredoblet. Og det fortsetter å øke. Og vi modererer nå bort bare en bitteliten andel av det vi gjorde i starten i 2019. Og så ser vi en annen ting også, som er litt fascinerende med tanke på det som Dagbladet forteller om, og det er at sånn som det ser ut nå, så skrives det nå, på tross at vi har 46 000 følgere på Facebook, så skrives det flere artikkelkommentarer inne på våre artikler enn det gjør på Facebook-sidene våre. Mm. Og sånn var det absolutt ikke før 2019. Og for meg så er det en veldig positiv utvikling. Kort oppsummert, dere har på mange måter lykkes i å hente kommentarfeltene hjem til avisen sine egne sider, har tatt en strengere kontroll, en strengere moderering, og har lykkes i det som kanskje vi alle sammen vil, Alexandra og Prana også, at dette skal være et sted der flere melder seg på, flere tør å være, da oppnår man kanskje meninger med kommentarfeltene, at det kan være med et lavterskel tilbud, der alle kan bli hørt.
oppsummert, men da er det dette med at dere er jo for øyeblikket bare på Facebook. Det er jo et sted der det som er myntet på at det skal være masse sosial altså kontakt og meningsutveksling. Hvordan er den balansen? For du har ditt redaktøransvar, så vet jeg at du tenker at Facebook også må ha et ansvar. Ja, altså, vi som redaktørstyrte media har jo åpenbart et ansvar for kommentarer som blir publisert i tilknytning til vårt innhold, enten det er på Facebook eller på egen plattform, og det er jo et ansvar vi tar på største alvor. Men det er klart at det er jo et tankekors at Facebook er en aktør som innimellom fjerner innhold fra redaktørstyrte media, som er fullt lovlig i Norge, samtidig som at det ikke fjernes innhold hvor det er trusler og hatefulle ytringer. Så det er jo et tankekors, tenker jeg. Men så er det selvfølgelig også sånn at det er også problematisk om en så stor aktør, utenlandsaktør, skal begynne å moderere for mye inn i et lands debatt. Men dette tror jeg blir et tema som blir nødt til å diskutere mer fremover. Kan vi for Dagbladet da, og hente kommentarfeltet tilbake? Altså, det er jo en veldig godt jobba her på å klare å bygge opp debatten på nytt. Dagbladet la ned sitt kommentarfelt i 2016, og det var etter en vurdering av at man så en avtagende interesse over tid, og at debatten rett og slett flyttet seg over til Facebook, og man ønsket å prioritere de interne debattressursene annerledes. Det var vurderingen i 2016, men vi utelukker ikke at vi kommer til å starte med kommentering på egne plater i fremtiden igjen. Det er absolutt noe som vi også kommer til å vurdere fremover. Og Kalbakk, NRK har begynt med det å vurdere stadig tilstedeværelsen på Facebook, sånn som jeg leste deg i stad. Hva oppnår NRK med å prøve å hente det tilbake? Ja, da må vi først ta et sted og hente det tilbake til, ikke sant? Og vi hadde jo et par år ikke i kommentarfelter, ikke på grunn av problemet med moderering, men fordi leverandøren ikke fylte kravene til GDPR og andre lover i persondatabehandling. Men nå har vi fått et nyttett, hvor det er mulig å forhåndsmoderere. Noen kjenner det kanskje fra denne NRK-svarertjenesten. Vi har begynt å be folk om å logge seg inn med fullt navn før de skriver, og har ambisjoner om å flytte mer av dialogen hjem dit. Det jeg synes kanskje er det største praktiske problemet med Facebook, er at en del av diskusjonen om, hva skal vi si, interessante, men potensielt polariserende temaer, er at de som ytrer seg der har veldig sterke meninger, og er egentlig lite representative ofte for hva folk flest, eller hva andre som ikke tør å ytre seg, mener. Så i stedet for å bruke ganske mange dyktige journalister til å sitte og slukke branner i kommentarfelt på Facebook, så har vi lyst til å bruke mer av de ressursene på å lage gode diskusjonsarenaer på NRK.no. Så det er det vi jobber med nå. Er det snakk om å kutte Facebook helt på sikt? Nei, vi er ikke der nå, men det er noen mer overordnede prinsipielle sider ved Facebook som Alexandra var inne på, så det er en diskusjon vi må fortsette å ha. Men vi kommer helt klart til å være noe mer restriktive med for det første hvilke saker vi publiserer når det er enkeltpersoner som kan bli utsatt for hets og trusler og det som verre er. Eller eventuelt å publisere noen flere saker uten, med lukket kommentarfelt. For det er det faktisk mulig for medier å gjøre på Facebook nå. Mm. Så vi prøver ut litt ulike varianter av de to. Svensen, kort, du sa at når dere har fått dette til på egen side, så har trafikken og interessen og deltakelsen på Facebook gått noe ned, men fortsatt skal dere jo moderere der også. Du har ditt redaktøransvar. Hvordan er det å moderere der i forhold til i hjemmemiljøet, har du på å si? Ja, nei, det er jo mer krevende, både sånne tekniske årsaker, men også fordi vi har et jeg nevnte i sted at vi har vårt publikum. Mm. De leser sakene våre, og de engasjerer seg med fullt navn overfor folk de bor sammen med i lokalsamfunnet. På Facebook så opplever vi... Det går stort sett i det samme sporet, men enkeltsaker som fanger interesse andre steder i landet, for eksempel, hvor folk ikke har noen relasjon til oss, men fordi vi skriver om et tema de er engasjert i, vaksine for eksempel,
så ser vi at det kommer veldig mye kommentarer fra folk som da for det første ikke har lest saken, for de har ofte ikke tilgang, og som egentlig som ikke har noe respekt for en lokalavis I sitt lokalsamfunn som, som det vi for mange, men som, som veldig lett blir usaklig og polariserende I, sin, I sine kommentarer. Og det blir jo definitivt ikke interessant for noen å lese, krevende å moderere, og vi har begynt å bruke den funksjonen som Prørne forteller om, som, som Facebook, jeg opplever, de har ikke akkurat flagget det, men bare, bare stille og rolig innført en mulighet til å I praksis fjerne kommentarfelt på Facebook-sider, og det har vi begynt å gjøre da, på, på en del saker, I stedet for å la være å poste dem på Facebook, sånn som var alternativet før. Så ja, det er fortsatt en utfordring på Facebook. Og hvor det interessant nok skriver at vi har begrenset hvem som kan kommentere, I stedet for at vi har lukket det, for å gi folk inntrykk av at de utelukket av oss. Akkurat du utelukket, men ikke, ikke noen annen. Også det spennende å se hva som skjer med algoritmen da, når trafikken blir borte under. Men vi skal runde av dette, men vi startet litt så vidt, Alexandra, med å spørre hvorfor ikke bare gi opp hele kommentarfeltet, så det åpenbare positive effekter ved det. Hvis vi får det til, hva det viktigste med å jobbe for å fikse dette etter Vær varsom-plakaten, sånn at vi kan fortsette å ha det? Hva, hva vinner vi hvis vi får det til? Ja, det jo ekstremt viktig at vi klarer å sikre at vi unngår at det blir publisert kommentarer som I strid med Vær varsom-plakaten. Det pri 1 for, for oss. Og det vi oppnår med det jo at vi klarer å skape et debattklima som flere ønsker å delta I. Det jo det aller viktigste. For demokratiet, for å avslutte med det. Et viktig oppdrag at alle skal komme til ordet. Tusen takk for at dere ga oss deres perspektiver på dette. Vi skal avrunde punkt 4.17. Som altså, da takker dere, kan få lov til å gå ned fra scenen, som altså var det punktet da som hadde en stor økning I 2021, dobbelt så mange kommentarfeltfellelser I PFU som det var I 2020. Nå skal vi skifte tema, vi skal få skifte paragraf. Det skal handle mer om det, den som ble felt, eller det punktet som fikk flest fellelser, altså 3-2 I Vær varsom-plakaten. Og jeg skal igjen da gjenta og sitere hvordan paragrafen lyder. Vær kritisk I valg av kilder og kontroller at opplysninger som gis korrekte. Det god presseskikk å tilstrebe bredde og relevans I valg av kilder. Vær spesielt aktsom ved behandling av informasjon fra anonyme kilder, informasjon fra kilder som tilbyr eksklusivitet og informasjon som gitt fra kilder mot betaling. Da skal jeg ønske velkommen opp Trond Giske og Lars Helle, tidligere sjefredaktør I Stavanger Aftenblad. Trond Giske, Arbeiderpartipolitiker, må vi vel fortsatt kunne si. Leder I Nidaros sosialdemokratiske forum. Har jeg, der du leder nå. For å raskt dra saken, PFU konkluderte med at 5 aviser ikke brøt god presseskikk I saken de skrev om Trond Giske. Saken var fra august 2020, og det gjaldt 2 AUF-ere som anklaget Giske for seksuell trakassering. Det var rett før Trøndelag Arbeiderpartiet skulle velge ny leder, og selv om Giske avviste anklagene, så trakk han seg fra politiske verv og som lederkandidat I fylket. Så var det sånn at det var Adresseavisen som utarbeidet og publiserte sakene, men 4 andre Schibsted-aviser publiserte også, eller republiserte, blant dem da Stavanger Aftenblad, og da var du sjefredaktør der, Lars Helle. Giske, jeg starter med deg. Bare hvis du kort kan si først, hvorfor klager du inn disse sakene? Vi ser dem på skjermen bak oss her.
Jeg klaget dem inn fordi de var usann, fordi de var udokumentert. Det var ingenting som tydde på at dette var underbygd. Og det hadde jo enorm skade for familien min, for meg. Ingen kan stå i det offentlige rom hvor svært alvorlige anklager kan bli publisert uten dokumentasjon. Og jeg fikk jo medhold i PFU på at det manglet dokumentasjon. PFU sier jo at avisene har gjort undersøkelser, og sitat, ingenting bekrefter at det som påstås skjedde. Så det var jo sånn sett en full seier i min påstand om at dette var udokumentert. Men så gjør altså PFU da samtidig den saltomortalen at de sier at dette er innenfor presseskikken. Det får jo spesialistene på presseetikk diskutere. Men jeg mener at det er et alvorlig problem hvis redaktørstyrte medier skal kunne sette alvorlige, skadelige påstander på trykk mot navngitte enkeltpersoner uten dokumentasjon. Men du fikk jo anledning, som det heter, til samtidig i møtegåelse, i de samme artiklene. Så hvorfor skulle ikke versjonene til disse to kvinnene komme fram? Det er jo ord mot ord her. Ja, du kan jo tenke deg selv da, hvis noe skulle bli påstått om deg, at du hadde for eksempel publisert noe i Dagsrevyen mot betaling. Er det nok at det er ord mot ord hvis det fører til at styret NRK sier at Ingrid Stenvold må gå fra jobben sin? Eller må det mer dokumentasjon til for å fremme alvorlige til dels påstander om straffbare handlinger? Det er sånn mediene fungerer. Du må dokumentere. Svein Brurå, som jeg skjønner skal være med etterpå, han sier jo det i boka si om etikk for journalister, at journalistikkens essens handler om verifisering. Verifisering er den prosessen som handler om å undersøke om ting er sant. Og her har man altså ingen undersøkelser som viser at det er sant, og likevel setter man det på trykk. Det er i strid altså da med journalistikkens essens. Lars Helle, en av de som ble klaget inn av Giske. Hvordan kunne du vite at det disse to kvinnene i Trondheim sa var sant? Det står ikke i sakene at dette var sant, men dette er to hovedkilder som står åpent frem med navn, og heller ikke tvil om dokumentasjonen, med motivasjonen disse hadde for å stå frem med dette her. Det var viktige opplysninger i en ganske opphetet politisk debatt. Det hadde aldri før vært fremme den type beskyldninger og antydninger om at dette hadde skjedd i Trondheim og Trøndelag. Det var nye ting, og det var også mye underliggende dokumentasjon som ikke kunne legges frem med åpne kilder, fordi at det er ganske følsomme saker. Men i alle fall var det nok til at vi valgte å publisere. Og det er jo ikke sånn med denne punkt 3.2 at alt skal være dokumentert og endelig fullført som en sannhet for at det kan publiseres. Da kan jo ingen medier skrive om pågående straffesaker, pågående sivile saker, andre konflikter, før alt er oppe og avklart. Dette må også lesere og seere få anledning til å vurdere, og det mener vi at måten vi la det frem på ga folk en anledning til å se inn i dette og diskutere den tvilen som var rundt disse sakene. Dette er et viktig punkt. Hvordan, hvis det skal stilles et absolutt krav til dokumentasjon i saker som av en slik karakter, om det handler om overgrep, om det handler om trakassering, mobbing, hvordan skal vi i pressen få fram slike saker hvis vi ikke kan publisere når vi har sannsynliggjort med kilder? Altså for det første så lager jo redaktørene i sitt tilsvar en stråmann. De sier at jeg krever bevis. Bevis er et juridisk ord, det finnes ikke i presseetikken. Det som står i 3.2 er at man skal kontrollere at opplysninger er korrekte, eller det som Brurås kaller for verifisering. Og det står også i tidligere PFU-dommer at jo mer alvorlig anklagene er, jo sterkere dokumentasjon kreves. Det er ikke nok at det står frem kilder og påstår ting. Man har et eget ansvar som journalist, det sier også Brurås, å kontrollere at opplysninger er gitt. Redaktørene sier jo at dette er greit, for det er fremmet i sitatsform. Jeg synes det er ganske rystende at redaktørene i 5 store regionaviser argumenterer på den måten. Men jeg må spørre, for det høres litt lettvint ut når du sier at hvem som helst bare står frem og sier, men det er jo to unge kvinner med lang fartstid i Arbeiderpartiet og politikken i Trondheim, som
jeg vil tro tar en ganske stor belastning dem også med å stå frem med navn og bilde og de omkostninger vi vet at sånne ting har. Så det er jo ikke fullt så lettvint, kanskje? Nei, i politikk er det jo maktkamp. Det har jo kommet fram i ettertid en rapport fra kontrollkomiteen i Trøndelag, hvor de sier at dette miljøet har brukt falske anklager tidligere. Adresseavisen har sågar skrevet om det i det som heter Bafondoko-saken. Sånn at du må jo undersøke, og jeg hører at man sier at da kan vi ikke skrive om overgrep og mobbing, som du også spør om. Selvfølgelig kan man skrive om overgrep, barnemishandling og mobbing, men man kan ikke påstå at en navngitt person har begått overgrep mot barna sine uten dokumentasjon, og at man ikke skjønner forskjellen på det å rette slike anklager mot en navngitt person, og generelt skrive om dette som et samfunnsproblem, det synes jeg er ganske spesielt å høre, særlig fra PFUs leder. Helle må få svar på det. Sier jo her at, som at to personer har slengt ut noen påstander den ene dagen, og så publiserer med de neste dag. Det er jo ikke det som skjer her. For det første så har jo særlig da Adresseavisen jobbet tett mot turbulensen i Trondheim Arbeiderpartiet i mange, mange år i forkant av dette her, har god innsikt i miljøet. De får disse påstandene fra disse kvinnene som velger å stå frem med navn på et tidlig tidspunkt. De står frem for det de blir på grunn av en kronikk som har stått, at nå må vi få rydde opp i Trøndelag. Og da begynner arbeidet. Så det med å prøve å verifisere det, gå tilbake til SMS-historie, snakke med andre kilder, få verifisert at disse begivenhetene, eller hva man skal kalle det, på dette hotellet har skjedd. Nå for så vidt ikke Giske heller benekte at det har vært narspil og hendelser på disse tingene. Så det var jo en lang prosess og mye diskusjon i de forskjellige redaksjonene før publiseringen skjedde. Det er altså ikke noe som skjer fra dag 1 til dag 2. Jo, det gjør det. Det er feil det du sier, Lars-Helle. Jeg fikk anklagene presentert på formiddagen en onsdag. Torsdag så den på trykk. Det skjer fra en dag til annen. Det påstås at jeg har sendt men han mener vel at redaksjonene har ikke oppdaget dette en dag og så publisert. Jo, de har fått henne. Det står jo i også svaret, eller det står i artikkelen, at de har kommet med saken da. Og jeg får 4 timer å svare på hva som har skjedd på et narspill for 6 år siden. Ja, det har vært et narspill. Og hadde Adresseavisen skrevet at det var et narspill eller Stavanger Aftenblad, hadde ikke dette vært en sak i PFU. Du sier at det har blitt sendt sms'er. Ja, jeg er beskyldt for å ha sendt sms'er. Jeg har en logg datert 2014 på mine sms'er. Og Stavanger Aftenblad er ikke engang interessert i å se loggen. Det står i saken at du viser til at disse sms'ene... Ja, men dere er ikke interessert i å se den? Ja. Mener du at du kan sette på trykk en sak hvor du anklager meg for å ha sendt sms'er, og så nekte å se sms-loggen og si at du har undersøkt saken? Og en ting til, det sies at det har foregått i et lukket rom. Dette er et rom fullt av personer. Avisen snakker med 10-tals personer som, tror meg, hvis jeg er på en fest eller et narspill, folk observerer. Ingen har sett noen ting. Og derfor konkluderer også PFU med at ingenting av undersøkelsene påviser at det som har skjedd, likevel settes det på trykk, og det er etter mitt syn et alvorlig brudd på PFU aldri vurderte å felle disse 5 avisene, alle er ikke Skiptet-aviser for øvrig, for brudd på hver varsomplakaten i lov, vurderte om det var en frifinnelse etter en såkalt samlet vurdering, som så innledningsvis, eller en kritikk. Og så angriper du også dette her med hvor lang tid du fikk til å svare på det. Det har du ikke klagt inn for PFU, så det har jo ikke vært et tema for denne saken, det med samtidig møtegåelse. Men poenget med å kalle punkt 3, 2 og 4, 14 for tvillingbestemmelser er blant annet at 4, 14, altså samtidig møtegåelse, skal brukes til å breie ut kildegrunnlaget, hvor da den angrepende part får mulighet til å sette seg ned med det. Og du nevner at vi ikke satt oss ned med sms'en, men det var dessverre en dialog som foregikk på e-post og lignende og sms og sånne ting. Og jeg tror at den umiddelbarheten som før i tiden fantes med at redaksjoner og kilder snakket sammen og satt seg ned, kunne bidra til dette her. Og at Giske selv med en mer aktiv i møtegåelse kanskje kunne bidra til å breie ut kildegrunnlag og få opp enda mer nyanser her. Aktiv i møtegåelse? Jeg sa at avisen at dette er usant. Mer aktiv i møtegåelse kan du ikke få. Jeg sier det usant. Ingen tilstedeværende bekrefter historien. SMS-logg blir ikke undersøkt, og likevel settes det på trykk. Og jeg må bare si, altså, jeg skjønner ikke at norsk presse tar sjansen. Det ble sagt her at forskjellen mellom redigerte og uredigerte medier er at redigerte medier så slipper motparten til. Men det er ikke det som er essensen. Essensen er at redigerte medier så blir opplysninger kontrollert til å være korrekt. Nå sier man egentlig fra PFU
at det kan man være like trygg på Facebook som i redigerte medier, for så lenge motparten kommer til ordet, så trenger vi ikke å dokumentere at alvorlige anklager er korrekte. PFU-statistikken viser at det er tvert imot. Punkt 3, 2 og 4, 14 er de bestemmelsene som ble felt mest på, og det viser at dette er viktig for medien, og at de foretar en kontroll, og jeg mener at det er en positiv utvikling på dette temaet, for eksempel i forhold til midt på 2000-tallet, da vi hadde Valla-saken, og VG ble frifunnet for klager på 3, 2 og 4 og 14, hvor ikke engang utvalget vurderte kildebredden. Nemlig. Og den saken skal vi komme tilbake til. Her kunne vi fortsatt snakke, men før vi runder helt av, Giske, jeg er nødt til å spørre deg. Jeg har hørt deg si det før. Mener du nå at du stiller likhetstegn mellom en blogg eller Facebook og de norske redigerte mediene? Nei, jeg har vært kulturminister, medieminister. Ja. Jeg har vært neste i kulturutvalget. Og jeg har hørt deg si veldig motsynende ting om det motsatte. Jeg har forsvart selvdømmeordninger. Ja. Men hvis ikke PFU selv ivaretar det viktigste skillet mellom redigerte og uredigerte medier, nemlig at i redigerte medier så skal du stole på at det som står der er verifisert, kontrollert for sannhet, så taper man. Og det er jo ikke bare jeg som sier det. Dette sier Bernt Olufsen, dette sier Skjalg Fjellheim, dette sier den tidligere generalsekretæren i PFU, Gunnar Bodal Johansen, dette sier Ragnar Larsen, redaktør i Haugesund Avis, en rekke pressefolk kritiserer utvalget. Jeg har ikke sett én uavhengig instans forsvare den kjennelsen som PFU kom inn til. Ja, altså, jeg kisker på å gjøre dette tegnet at her har presseetikken snutt og tatt en helt ny retning. Det har han ikke. Det er en spektakulær sak fordi det er store redaksjoner som er involvert og Giske som en kjent person, men det er ikke en sak som ellers tar noen annen retning, annet enn at han tydeliggjør nettopp hva 3-2 innebærer. Og der tror jeg faktisk klageren og de innklagende mediene har en forskjellig oppfatning, og der la PFU seg på vår side. Åpenbart ulik oppfatning. Takk Trond Giske, takk Lars Helle. Vi skal dra den diskusjonen om hvorvidt 3-2 har flyttet seg. I den forbindelse, dere kan få lov til å forlate scenen, så vil jeg minne om da at 3-2 i 2021 var det punktet som det ble faktisk dømt da, eller felt flest saker med utgangspunkt i. Så det er i hvert fall i anvendelse. Vi skal komme ønsket tilbake igjen til scenen. Anne Weider Aasen, leder i PFU. Svein Brurås, presseetikk-nestor. Jeg synes det er en passende titel. Og så har vi fått opp på skjerm i disse nymotens dager Bernt Olufsen i denne sammenheng. Altså, du er jo en veteran i Presse-Norge som de fleste kjenner. I denne sammenheng kan du også opptre som tidligere sjefredaktør i VG, blant annet. Det kan vi komme tilbake til. Det nevnes en sak som er relevant i så måte her. Men Bernt Olufsen, jeg har lyst til å starte med deg, for du har vært ganske krystallklar etter at PFU kom med sin uttalelse i Giske-saken. Her har PFU flyttet grenser. Hvorfor mener du det? Det er fordi, mener PFU med sin uttalelse her, kommer farlig nær det å undergrave sannhetskravet i journalistikken. Jeg synes PFU formulerer seg klønete når de sier at 3-2 innebærer at en sak skal være sannest mulig, sitat. Jeg synes det er en veldig merkelig måte å uttale seg på. Og så er det sånn at Trond Giske er jo en offentlig maktperson, og det var etter min oppfatning også presseetisk akseptabelt å publisere en nyhetssak om at det var inngitt et nytt varsel til partiadministrasjonen forut for dette valget i Trøndelag. Det jeg har reagert mot, det er jo publiseringen av detaljerte gjerningsbeskrivelser på handlinger som ligger langt tilbake til tid, og der alle var fulle, som det står i sakspapirene, og hvor det ikke foreligger noen dokumentasjon eller vitnebekreftelser. Og dette må jo ses i sammenheng med at denne saken handler noen av de tøffeste anklager mot en navngitt person, som i hvert fall jeg har vært vitne til på mange ti år.
Og det er jo sånn også at norsk presse tradisjonelt er svært tilbakeholdende med å beskrive detaljer som gjelder saker med anklager av seksuell karakter. Denne saken ligger jo nært opp til påstander om seksuelle overgrep, sånn som Trond Giske selv var inne på. Så jeg mener det ligger i hver redaktørs ryggmarg når man blir stilt overfor en sak som denne, og stille seg spørsmålet: er dette sant? Kan det dokumenteres? Og hvis det ikke kan det, så må man rett og slett opptre med skjerpet varsomhet i omtalen av saken. Og det kan jeg ikke se at disse avisene har gjort i denne saken. De har tvert imot latt seg bruke som våpen i en politisk maktkamp. Anne Weider Aasen, PFU har flyttet grenser i denne saken, sier både Bernt Olufsen og Trond Giske. Hva svarer du til det? Jeg hører jo det Bernt Olufsen nå sier om en setning i uttalelsen som handler om sannest mulig. Der har jeg undersøkt litt, fordi at jeg tror kanskje det blir spilt opp som en større kilde til grenseendring enn det det i hvert fall var ment som da denne uttalelsen ble laget. Det vi har søkt og latt oss inspirere av også da, er Carl Bernsteins uttalelser om at the journalism is the best obtainable version of the truth. Altså, det handler jo om i hvilken grad kan man dokumentere alt fullt ut. Og når man snakker om dette med sannhet, det er jo faktisk slik at i veldig, veldig mange saker som norsk presse bringer til torgs, så sitter jo ikke mediene med en dokumentasjon på at det er enten slik eller slik. Snarere så er det jo ofte ulike oppfatninger av ting og ulike påstander. Og da har vi vært inne på, vi skal ikke gå gjennom hele den PFU-behandlingen en gang til, men parten her da, har jo vært inne på hvilke vurderinger og prinsipper man har veid ting opp mot, både dette med imøtegåelsen og korreksjon av opplysninger underveis i den journalistiske arbeidsprosessen, men også selvfølgelig at man her har en transparens rundt kildenes motivasjon. De er jo helt eksplisitte på at dette handler om å forhindre en mektig person om å få den tilliten han faktisk søker. Og politikk er jo også et spørsmål om tillit. Det kan være ting som er relevante å få fram i offentligheten. Og der er jo også denne saken av Valle-saken som det blir referert til flere ganger, Olufsen. Det var jo på din vakt da den ble klaget inn til PFU i sin tid. Og det er jo veldig mange år siden. Og jeg tror tematisk, også sikkert også presseetisk, så har nok PFU endret seg, og tiden har endret seg på 20 år. Men der argumenterte jo VG med at Yssens subjektive utsagn om at hun ble mobbet av Valla, var derfor av stor nyhetsverdi og ble behandlet med det største alvor i vår redaksjon. Og man kommer fram til at dette handler om subjektive utsagn mot en hvor jeg ikke ser at, i hvert fall jeg har ikke VG vist at de sitter på masse dokumentasjon om at dette faktisk har skjedd, men det er Yssens opplevelse mot en mektig aktør som det var interessant for allmennheten å få innsyn i konflikten rundt. Og etter hvert så ble det et redaksjonelt imperativ om å publisere dette, skriver VG. Vi skal jo heller ikke gå inn og behandle Yssen-saken på nytt. Nei, men jeg tror jo også når du sier dette med at mediene, eller at det ikke er stor tradisjon for å omtale ting i den seksuelle delen da, av tematikken, så er jo det også noe som har endret seg på de 20 årene. Her var det snakk om mobbing. I dag er det kanskje snakk om en annen type tematikk, da, men som likevel ikke oppleves som greit for personer med tillitsverv eller som søker offentlige posisjoner. Og i hvert fall så er det jo en debatt da, blant aktørene det gjelder. Jeg har lyst til å spørre Olufsen om akkurat det, for nå er det flere som har nevnt Yssen-saken som mange vil huske, der VG publiserte hennes oppsigelsesbrev, der hun kom med veldig harde beskyldninger mot Gerd Liv Valla om mobbing. Og den gangen var du veldig, veldig tydelig som sjefredaktør i VG på at det var riktig å publisere, og det var, så vidt alle kunne bedømme, vi som lesere, Yssen og for så vidt hennes advokat, da, som var kildene til VG. Det var helt riktig, fordi det var av offentlighetens interesse å publisere da.
Og så føler jeg at du nærmest, jeg føler ikke, så argumenterer du motsatt i denne saken. Hva er forskjellen, sånn prinsipielt, Olufsen? Den ene saken handler om lederstil. Den andre saken handler om anklager om noe som ligger tett opp mot et seksuelt overgrep. Det er for meg en vesentlig forskjell. Men unnskyld. Nei, vent litt nå. Det er, jeg vil heller ikke godta at PFU gjør dette til et spørsmål om hva VG gjorde for snart 15 år siden i en sak som ble behandlet av PFU, og som overfor PFU handlet om noe helt annet enn det som refereres til her. Dette er jo en sak vi kan godt ha et eget debattmøte om den saken, jeg skulle gjerne stille opp på det. Men jeg godtar ikke at det skal være premisset for denne diskusjonen. Men Olufsen, jeg er ikke så opptatt. Jeg er ikke opptatt av VG, eller jeg er opptatt av din argumentasjon, for du er ganske klar på at du mener at PFU har flyttet seg i dette spørsmålet, men argumentasjonen din den gang var at det må gå an å publisere saker som er så subjektiv og har såpass tynt kildegrunnlag. Kanskje hadde VG-saken enda tynnere kildegrunnlag, men jeg er opptatt av din argumentasjon. Den var at dette er viktig fordi det har offentlighetens interesse, selv om det handler om veldig harde beskyldninger om mobbing, som noen også vil kalle trakassering. Dette er en sak som handler om, vi skal ikke gå i detalj, men i hvert fall en politisk leder og en annen form for trakassering. Hva er forskjellen på mobbing, trakassering og det som drar seg i retning av seksuell trakassering eller MeToo-saker generelt da? Hvorfor, nei, hvorfor altså, det er, som jeg sier, det er en stor forskjell på en sak som handler om lederstil og en sak som handler om seksuell trakassering som denne. Jeg aksepterer ikke det premisset. Så hvis du vil ha en svær debatt om den saken, så må vi ta og sette av tid til det. Det som er vesentlig for meg i denne saken er jo at PFU her oppretter en slags glidende presseetisk skala. I utvalgets diskusjon så ble det sagt, sitat, tynnheten i kildegrunnlaget skal veies opp mot personens offentlige rolle og sakens sterke offentlige interesse. Nå advarer Anne Weider Aasen mot å ta på største alvor det som sies i utvalgets diskusjoner. Men vi kan jo i hvert fall holde oss til her da, at PFU i denne saken påpeker at kildegrunnlaget var for tynt, og at det var tatt manglende forbehold ved presentasjonen av saken. Og da synes jeg det er, og da var det jo også slik at NRK Stein Bjøntegård i diskusjonen forut for denne uttalelsen sa rett ut at det er ikke her lista skal ligge. Jeg mener det er av stor verdi å følge debattene i PFU og lære av disse, men nå har også PFU etter mitt syn lagt lista akkurat her. Flyttet en grense, Svein Brurås, mangeårig nestor, får vi si, i presseetikk for alle, i hvert fall, som har vært i pressen i noen år. Er du enig med Olufsen? Har det flyttet seg en grense her i og med behandlingen av denne saken? Jeg kan ikke se at det er grunnlag for å si det. Jeg hører Olufsen og andre har slått fast at her er grenser flyttet. Jeg undrer meg litt at de så tydelig kan se en sånn grense. Altså, jeg snakker av og til om etikken som en strek, sånn, som da skal gjelde i alle saker, skal ligge på samme sted. Jeg har problemer med å følge den tankegangen at dette handler om en sånn fastlagt strek som ligger der i alle saker. Etikk handler om avveining. Vanskelige avveininger i denne saken her. Jeg mener at i dette tilfellet så kommer PFU med en god uttalelse der de gjør denne avveiningen.
denne vektingen, sant? Det som taler for den store offentlige interessen av denne saken, og det som taler mot, altså skadevirkningene av denne saken. Det er det etikken handler om, å ikke lete etter en sånn fastlagt, varig grense, synes jeg. Vi kommer ikke bort fra heller at det altså, Trond Giske siterte der om boka mi Pressetikk, og jeg vil stå fullt og fast på det stedet at journalistikk handler om verifisering. Sånn, det handler om verifisering, men det er noen saker der det er umulig å dokumentere 100%. Saker som har stor offentlig interesse, som ikke er mulig å dokumentere 100%. Du kan dokumentere langt på vei, omstendigheter, sånn, fakta rundt dette, hente inn kilder og fakta. Men noen ganger er det ikke mulig. Og det ville vært ille i denne saken hvis Adresseavisen og andre ble felt for å ha gitt disse personene, sant? To personer i første omgang da i Trøndelag, mulighet til å fortelle sin historie. Det ville fullt hadde vært ille, altså. Ja, kunne ikke det. Kunne ikke en motsatt fellelse, altså en fellelse, Olufsen, gitt også uheldige konsekvenser, men i motsatt retning, nemlig at det ble vanskeligere å både stå frem og å få frem saker av denne karakteren som ikke kan dokumenteres fullt ut? Ja, nå er jo, synes jeg, en del av disse sakene i MeToo-bevegelsens kjølvann ganske spesielle, og vi har jo sett også en del uheldige eksempler på hvordan dette er blitt behandlet i mediene. Ikke minst har vi sett det i Sverige, hvor det har fått ganske fatale konsekvenser. Så må jeg bare også få lov til å vise til at i denne saken, eller at Vær varsom-plakaten også inneholder mange elementer som peker i retning av en skjerpet aktsomhet, eller større varsomhet, om man vil, i saker, en sak som denne. Jeg har talt opp 7 slike elementer, og det er jo som da går på kildekritikk, at dette var en politisk maktkamp, at de står frem og bekrefter det åpent. Det bør jo føre til en skjerpet aktsomhet når det gjelder å få til verifikasjon. Når det ikke mangler, når man mangler verifikasjon så, og av opplysninger, så må jo også det føre til en økt aktsomhet. Det sies også noe i Vær varsom-plakaten om hensyn og omtanke. Dette er jo nesten et karakterdrap på en navngitt person, og man må jo også ta hensyn til vedkommende og vedkommendes familie. Så er det tid og omstendighet. Altså, det er et nakkspill for 6 år siden. Alle var fulle. Man må ta forbehold og vise større varsomhet tidlig i varslingsprosessen. Dette er jo på et veldig tidlig tidspunkt i varslingsprosessen. Varslet er nettopp inngitt. Det tilsier større varsomhet. Identifisering gjør at man må kreve større varsomhet. Og så er det da dette spørsmålet om samtidig imøtegåelse. Jeg leste i papirene at Giske på et tidspunkt ble stilt overfor en svarfrist på 2 timer. Jeg tror ikke det er rimelig innenfor presseetikkens grenser i en sak som denne. Nå forundret det meg at Trond Giske ikke klaget inn mediene på dette punktet. Jeg tror han ville ha fått medhold kanskje der. Anna Weider Aasen, en lang liste her med grunner som for så vidt tungtveiende til å vise skjerpa aktsomhet. Hvordan kan da PFU likevel havne på frifinnelse i dette tilfellet? Ja, nå har vi skal jo ikke gå inn og behandle den saken på nytt igjen, og det er klart at de faktorene som Olufsen lister opp her, er jo ting som er vurdert, og som vi har diskutert, og hvor også mediene som ble innklaget har kommet med sine tilsvar. Mm. Også hva slags kontakt de har hatt med Giske i forkant, som har vært mer omfattende enn kun 2 timer før.
en publisering. Det tror jeg viktig da, at man ser ut fra denne saken, og jeg enig med Brurås, jeg mener ikke at denne saken så spesiell, at den har flyttet grensene for 3-2 vesentlig, og at det nå en helt ny linje fra PFU sin side. Vi ser jo statistikken med alle de fellesene at 3-2 noe PFU tar høyst på alvor. Men det handler jo om hvor stort da, dokumentasjonskrav, akkurat som Brurås er inne på, da, i noen sammenhenger så finnes de, så er det helt umulig. Man kan komme så langt, men ikke lenger i å gjøre egne undersøkelser og egen dokumentasjon. Og i dette tilfellet da, så mener vi at det er historier som er interessante for offentligheten. Og nettopp hvis man hadde sett på dette med motsatt fortegn, det er jo umulig å si hva slags debatt man hadde fått da, og hva slags stemmer som hadde kommet fram. Men for meg så er det i hvert fall viktig at det skal kunne gå an å få fram historier her med totalt navn, åpenhet, bilde, åpenhet rundt motivasjon, tematisering rundt motivasjonen fra medienes side i framstillingen. Men fra rom da, eller fra steder hvor man ikke selv som journalist har vært til stede ved båndopptaker, eller hvor det finnes helt håndfast dokumentasjon. Mm. Jeg vil bare legge til at dette ikke noe nytt hos PFU heller, at den i noen saker går for frifinnelse, selv om dokumentasjonen ikke er 100%. Når jeg ble invitert til, så bladde jeg litt bakover i 3-2-sakene hos PFU, og det er ikke vanskelig å finne eksempler på der PFU erkjenner dokumentasjonen er ikke 100%, men likevel så er da et vitne, en persons opplevelse av en sak såpass viktig og interessant at det blir ikke fellelse. Selv om dokumentasjonen ikke er 100%. Mm. Og Olufsen, bare vi skal begynne å gå inn for landing, men akkurat dette med den streken som du mener er flyttet, hvis vi ser fremover da, for fremtidige behandlinger av saker som klages inn for 3-2, er det mulig å si at dette er en strek? Er det ikke alltid bruk av skjønn og det å veie opp mot hverandre, offentlighetens interesse og så videre, mot at man har klart å sannsynliggjøre så langt det er mulig, og i formulering som brukes? Altså det som jeg synes er spesielt i denne saken, er jo at det handler om, altså det er om handlinger av seksuell karakter, disse påstandene. Altså, heller ikke fra rettssaker, om sedelighetssaker, voldtektssaker, så er det sånn at mediene sitter og refererer i detalj gjerningsbeskrivelsene som fremlegges i retten. Man er varsomme med det. Det er heller ingen tradisjon i norske medier å identifisere straffedømte personer i slike saker. Men jeg tror vi er i ferd med å se en endring her. De siste 5 årene har det vært flere voldtektsdommer, for eksempel, hvor gjerningspersonene er blitt identifisert i mediene. Vi så et eksempel på dette senest i går, hvor en deltaker i et reality-program på TV ble identifisert fullt ut for en voldtekt som ble begått da han var 20 år gammel. Så det er nok en utvikling på disse områdene som vi kommer til å se flere eksempler på i mediene fremover. Men mener du at man må være enda mer aktsom når det er snakk om seksuell trakassering enn annen type mobbing? Jeg sier at det har vært en retningslinje i norsk journalistikk i mange tiår. Jeg tror den er i ferd med å endre seg, og at denne saken og andre saker kan være eksempler på det. Det jeg likevel undrer meg over når det gjelder PFU, det er jo at i dette møtet som diskuterte denne saken, så erklærte flere av medlemmene at de var helt åpne for om det skulle bli avgitt en frifinnende eller en kritisk uttalelse fra utvalgets side. Det synes jeg er litt merkelig og uforståelig. Det burde jo være en avgrunn mellom det å frikjenne og det å kritisere for brudd på presseskikk i en sånn sak som det her.
Jeg bryr oss, du har fingeren oppe. Det som Olufsen sier nå, bekrefter jo problemet med å tenke etikken som en strek. Mm. Altså, den snakker hele tiden om denne grensen. Jeg har jo lagt merke til det at PFU i denne saken, og i andre saker, bruker veldig lang tid på å plassere sakene i en av disse fire kategoriene de har laget seg. Og hvis du sitter og hører på, sant, tenker jeg, nå må de nå bli ferdig med dette her. Sant, men de vakler, de er usikre, sant, og til slutt virker det nesten tilfeldig om man lander på en eller andre siden. Sånn var det jo nærmest i denne saken også. Det viser også at her er det ikke alltid streken som er det interessante, det er vektskålen, sant, det er tyngden av argumentene. Det skulle PFU brukt mer tid på. Du skal få siste ord. Ja, her er det jo liksom kritikk i begge retninger. Da. Altså, vi har jo brukt tyngden og argumentene og vei det frem og tilbake i denne saken, som i alle andre saker. Det var ikke tilfeldig hvor den saken endte. Jeg tror kanskje det man ga uttrykk for i debatten var at det var veldig vanskelig. Det var vanskelig om den skulle ende på den eller den siden, men nettopp derfor var det jo en stor diskusjon. Fordi at det er, som du sier, for den som blir klagd inn, er det jo en avgrunn om det blir en fellelse eller ikke. Og vi har jo liksom disse fire graderingene, men som Flomberghagen har tatt til ordet for tidligere i dag, at man skal jo gjennomgå dette og se på dette, sånn at det også kanskje blir mer forståelig for publikum og de som benytter seg av klageordningen. Vi konkluderer med at det er alltid vanskelig å sette to streker under svaret i disse diskusjonene, og så skal vi føre dem videre med full styrke. Jeg sa innledningsvis at vi hadde et interessant program, såpass interessant at vi har gått et lite kvarter over antyda tid. Men vi har i hvert fall kommet til veis ende. Takk Bernt Olufsen for at du var med. Takk Anne Vederåsen og Svein Brurås. Og så takker vi for oss fra Pressens hus.